Og med det, den innledningen av dagen, så skal jeg få lov til å ønske hjertelig velkommen til dere alle sammen. Det er ganske enestående å møtes når det er så mange av dere som jeg ser i denne salen. Mange kjente. Vi har vært sammen tidligere, de fleste av dere. Det er et privilegium å møtes på denne måten. Og jeg synes at dagene kan ofte virke ganske tunge og krevende når man ser på krig både her og der, rundt forbi i verden. Hvis vi går til det lille, fredelige, tross alt, Norge, så er det ikke måte på utfordringsbildet som tegnes i helse- og omsorgstjenestene som vi holder på med. Men det er jo sånn at mulighetene er til stede. Og derfor var det viktig, synes jeg da, å starte dagen med deilig av jorden. Så tenkte jeg at jeg skal prøve å ramme inn dagen litt først, og etterpå så er det Anders Vege som leder oss gjennom dagen. Men etter alltid, som dere vet, er et lite tilbakeblikk på det vi har gjort sammen. Og det vi har gjort, og som vi som sitter her foran har fått lov til å være med på, det er en reise hele landet rundt. Og jeg er sikker på at det er noen av dere som er misunnelige på dere for at vi har fått lov til det. Det har vært virkelig fabelaktig. Og det er jo ikke slutt med det. Og derfor så dere på første siden, der stod det altså begynnelsen på fortsettelsen. Og det er nettopp det, denne erfaringssamlingen her. Dere fortsetter, vi fortsetter sammen med dere. Men jeg oppsummerer litt grann likevel. Hva er det vi har egentlig vært opptatt av? Det er disse to intervensjonene. Systematisere pasientforløp. Og en helsefremmende retningsendring. Ved inngangen til spørsmålet, hva er viktig for deg? Og vi hadde i utgangspunktet satt noen effektmål i starten sammen med helse- og omsorgsdepartementet, så vi har fått penger for å oppnå de målene der. Og det skal vi høre etterpå. Line fra SINTEF skal oppsummere hvordan har de sett at vi har lykkes med det. Et av effektmålene var at pasientens helsetjeneste i kommuner og sykehus skal være systematisert i helhetlig koordinerte og trygge pasientforløp. Og så har vi vært veldig opptatt av den modellen som ble laget i Trøndelag, og som Anders Grimsmo har snakket veldig mye om. Den måtte alle gjøre til sin, på sitt vis. Og Oslo lagde Oslo-modellen. Men det er den samme måten å tenke på, samme strukturen, samme systematiseringen i Oslo. Oslo-modellen. Det andre effektmålet, retningsendringen, med det viktige spørsmålet, hva er viktig for deg? For å få fram, hva er det den enkelte pasient og bruker faktisk er opptatt av i sitt liv? Nå som de har blitt syke, nå som de trenger hjelp av andre, hvordan greier vi å fange det opp? Og det er nettopp med å gå ifra og spørre, hva er det som feiler deg? Som vi har lært i utdanninger. Finne det som er galt, finne diagnosen, behandle den, men samtidig gå over til å si, hva er det som er viktig for deg? Og det som har vært en overraskelse gang for gang gjennom dette arbeidet, det er at det er ikke nødvendigvis et likhetstegn mellom det den enkelte helsefagutøver vurderer som viktig i den enkelte sitt liv, og det de selv oppfatter som det viktigste.
Og det har vi jo fått i stand med markeringen av hva er viktig for deg dagen. Og det blir igjen 6. juni i år. Og det er jo bare å finne ut av hvordan gjør vi det hos dere. Og Helgelandssykehuset, de markerte de la ut på nettsida. Pasienten er mer enn sin diagnose. Ja, det er viktig å få tak i preferansen hos den enkelte. Og det siste effektmålet som jeg tar opp, det er dette med at kommuner og sykehus samarbeider som partnere. Helsefellesskapet. Og det er det vi kommer til å rette arbeidet videre inn mot pasientforløpene i helsefellesskapene. Og få det til å bli en synergieffekt ut av det. Og jeg bruker igjen Oslo som et eksempel. De oppsummerte, ikke sant, Sascha og dere andre, de oppsummerte det de hadde lært i læringsnettverket sitt. Det er mange ulike ting, men aller viktigst er kanskje at det er skapt et solid fundament for videre samarbeid mellom sykehus og bydeler. Og de er jo ikke alene om det, selvfølgelig. Sogn og Fjordane, de har jo planer for veien videre, og i dag skal vi høre ifra Vest og andre hvordan tenker vi på veien videre. Jeg har nok hatt en tilbøyelighet til å bruke Telemark som et eksempel, så Ragnhild og Kari Gro og dere andre som sitter der bak, jeg bruker dere igjen. Hvordan begynte de arbeidet sitt på Notodden sykehus? Begynte å se på hva er det vi skal fokusere på. Se på innkomsten. Hvordan jobber vi med det? Hvordan fanger en opp disse skrøpelige eller sårbare pasientene som faktisk har mange lidelser, og som faktisk i en tidlig intervensjon kan få hjelp til å bedre sin funksjon? Hvordan fanger du opp? For eksempel med hjelp av dette verktøyet som dere ser, som Anders Grimsmo igjen har introdusert i læringsnettverkene. Dette er noe av det enkleste funksjonsvurderingsverktøy som finnes. Ja, det er kanskje min påstand. Men jeg har nå sett ganske mange slags ADL-funksjonstester og diverse ting. Og hva er det som er genuint med denne? Det er at helsepersonell kan bruke den, pasienten kan bruke den, pårørende kan bruke den, og til sammen få et ganske godt bilde av hvordan er den oppfattet funksjonen og mulighetene til å bli bedre, og bli faktisk finne ut av det tidlig. Ja, Telemark, de fant ut. Vi tar det i bruk. I sykehuset og i kommunen. Så under innleggelse, under utskrivelse, ha en plan for arbeidet mellom sykehus og kommuner. Og når de da skal skrives ut, så kommer de da til informasjon til pasient og pårørende, altså i epikrisen, som veldig vanligvis er en oppsummering rent medisinsk på hva er det som har skjedd, og til dels kan være ganske litt vanskelig å lese for dere vanlige folk. Ja, men de har altså tatt et lite knep, og det kan jeg ikke la være å fortelle hver bit i gang når jeg snakker om dette. Der står det altså til pasient og pårørende: hei, Kåre. Hverken mer eller mindre. En beskjed til pasienten selv om det som gjelder pasienten selv. Ja, hvorfor i alle dager gjør vi ikke det hele tiden da? Hvorfor gir vi ikke beskjed om at dette handler om deg? Ja, så står det jo da. Hvordan er ståa for Kåre?
Jo, det handler altså om at han skal hjem. Han har vært syk, er fortsatt syk, trenger hjelp fra kommunen. Og kommunen har vært inn i bildet, og det har kommunen tenkt å hjelpe deg med. Videre. Ja, men dette er jo greit. Det er greit å forstå for de fleste. Jeg tror jeg må bare si at dere som sitter her, og de over 150 som nå sitter og følger oss på nett, alle dere har gjort en kjempejobb. Vi har gjort en kjempejobb i fellesskap. Det er faktisk sånn at når vi ser på mulighetene som finnes, så er det ingen grunn til å la være å si deilig av jorden. Vi har muligheter. Og innenfor samhandling i kommunene mellom tjenesteområder, i sykehuset mellom avdelinger, og på tvers mellom sykehus og kommunene, det er fortsatt et stort potensial. Det er muligheter så det rekker. Så dere jobber altså innenfor et felt som har mulighetene i seg. Og det er enestående. Og det er faktisk sånn at departementet synes at vi har gjort en tålig bra jobb. Så derfor så har de bestemt seg for å gi noen budsjettmidler videre. For at vi skal bidra fra vårt ståsted til at kommuner og helseforetak kan videreføre sitt gode arbeid. At metodikken i intervensjonene kan være til hjelp, og en videreføring, den er da planlagt i denne planperioden for nasjonal helse- og samhandlingsplan. For det har dere vel fått med dere. At nå er den lagt ut sist fredag. Så nå blir det liv. Ja. Og i denne planen så presenterer de disse hovedgrepene, hovedmålene. God helse og mestring, er det ikke det vi driver på med da? Gode pasientforløp, er det ikke det vi driver på med dere? Er det ikke flott at de har lagd en plan på det arbeidet vi gjør? Kanskje å ta munnen litt for full, men dog, altså, det passer så fint. Det er altså virkelig en mulighetens tid. Og ser en på kapitlene i den planen der, så ser dere altså at det er gjengangere. Gode pasientforløp, forebygging og mestring, prioriterte pasientgrupper. De gruppen av pasienter som trenger hjelp av flere. I kommunen, i sykehus og på tvers. Ja, departementet har i sin plan tenkt at dette er viktig. Og KS har også tenkt. Og har satt opp i sin langsiktige prioritering for politikken i KS at den skal utvikle et samfunn som fremmer innbyggernes helse og egen mestring. Det er samme innretning. Dette er de overordnede nasjonale planene som ligger her. Så mulighetene er faktisk til stede mer enn noen gang. Så det var innledningen for dagen i dag. Jeg tror dette kommer til å fortsette å være en fantastisk fin dag. Og da har jeg tenkt å introdusere Anders Wege. Vær så god, Anders Wege.
Ja, Anders. Tusen takk, Sigrid Askum. Takk skal du ha. Nå får jeg overlate klikkeren til deg. Ja, jeg skal klikke minst mulig. Ja. Ja, vær så god. Tusen takk. Ja, jeg synes også det utrolig flott å være her og kjenne egentlig 10 års arbeid. Og det flotte, egentlig utrolig passende, at den helse- og samhandlingsplanen kom på fredag for å minne oss på at dette arbeidet går videre. Og at dette arbeidet har fått mer kraft gjennom den retningen som helse- og samhandlingsplanen har gitt oss. Så for å vite litt da, om hva vi kan ta med oss fra disse 10 årene, så har vi egentlig vært veldig, veldig fornøyd med oppbyggingen av programmet. For nå skal vi først få høre hvordan Line Melby, forskningsleder i SINTEF, vil oppsummere fokusgruppeintervjuer med noen av læringsnettverkene. Noen av dere som sitter her, dere har jo vært med å gi input til fokusgruppeintervju og til evalueringsrapporten. Så vi gleder oss veldig til å høre deg nå, Line, og så får dere ta imot og kjenne på hva dere gjenkjenner. Tusen takk. Tusen takk for invitasjonen, og veldig hyggelig å være her. Og så er det litt sånn skrekkblandet fryd nå, da mange kjenner seg igjen, eller ikke kjenner seg igjen, eller sånt. Jeg tenker at hensikten her er jo nå, som Anders sier, vi har jo intervjuet mange rundt omkring i landet. Hensikten i dag blir liksom på 20 minutter å tegne det store bildet. Og det har vært mer nyansert, tenker jeg, enn det som kommer til å komme fram her, men ta det som det er. Ja, skal vi se. Her var klikkinga. Den, som du sa, Anders, altså det overordnede hensikten med det oppdraget som vi i SINTEF har gjort, og jeg har lyst til å takke 3 av kollegaene mine, Martin, Geir Håkon og Merete, som var sammen med meg og gjorde intervjuene, så vi har jo delt og vært litt rundt omkring forskjellig. Så den overordnede hensikten med oppdraget var jo, som du sier, å sammenfatte erfaringene med satsningen. Og spesielt skulle vi se på i hvilken grad disse effektmålene i gode pasientforløp har blitt oppnådd. Vi gjorde oppdraget fra september til sånn cirka januar. Og bare for å liksom konkretisere det her enda litt mer, da, så var det egentlig 4 punkter som vi spesielt så på. Det ene handler om prosess, og det er jo altså litt sånn, ja, hvordan har det vært å delta i læringsnettverk, hva har man fått med seg der. Og så var det mer knyttet til resultater, hva har man jobbet med, og hva har man oppnådd. Og da er det spesielt knyttet til dette med helhetlig pasientforløp i hjemmet, og hva er viktig for deg tilnærmingen. Det tredje handler om å se på konkrete eksempler på forbedringsarbeid. Det kommer jeg ikke til å si noen ting om i dag. Jeg kommer til å konsentrere meg om de 3 andre punktene. Og så er det dette med veien videre, som etter hvert ble på en måte viktigere og viktigere, for at sånn, som vi visste, altså det er jo noe med sånn wrap up det som har vært, men hvordan kan man ta dette videre? Det er jo det som er interessant da. Så det snakket vi også med alle om. Så bare sånn, ja, veldig kort oppsummert. Jeg har ikke lagt opp det her i sånn grundig metodisk utlegning, men vi gjorde 12 intervjuer. Det dekket 44 kommuner og helseforetak, og det var totalt 72 informanter som vi snakket med. Så de aller, aller fleste møtte vi jo fysisk, og det var jo utrolig artig, må jeg si, å reise rundt da, og ja, ble godt tatt imot, og ja, så veldig, veldig fint, synes jeg. Og så hadde vi noen få supplerende på Teams eller telefon for de som ikke kunne delta da. Så her i den rapporten som etter hvert vil bli publisert, så kan dere se nærmere på akkurat liksom metodiske beskrivelser og den typen ting. Så, ok, la oss starte litt med å si noe om det her med å delta i læringsnettverk. Hva slags erfaringer hadde dere eller de som har deltatt da? Når man sier jeg er veldig dårlig til å kjenne igjen folk, så kan godt hende det er masse her jeg har snakket med, men vi kjenner ikke noen.
Men helt sånn overordnet oppsummert så får du jo veldig gode skussmål det her med å delta I læringsnettverk og det jo også litt sånn som dere snakker om at det noe med å møtes fysisk, få lov til å sette seg ned en dag, konsentrere seg om ja, det tema som da blir tatt opp, treffe kollegaer, så det var ingen tror jeg som hadde noen ting negativt å si rundt det. Og så var det jo noen som deltok I læringsnettverk under koronaen, og det var litt mer sånn utfordrende for de som måtte delta på Teams, selv om det også hadde sine fordeler, altså, fordi at det kan være lettere å koble seg på en liten team eller et eller annet sånt nå. Men totaliteten var jo at folk setter pris på dette fysiske møtet, og også sånn, ja, få snakke sammen I pauser, og så noe liksom viktig med å få lov til å, I en veldig, veldig hektisk hverdag, faktisk ta seg den tida da. Det kan være en god investering. Ja, og som det står her, så fint å få avsatt tid til å jobbe med forbedringsarbeid, og det jo litt sånn som vi har reflektert rundt, at selvfølgelig det jo, man skal jobbe med forbedringsarbeid og kvalitetsforbedrende arbeid uansett I tjenestene, men det liksom noe med å få den der dedikerte tida til det da. Og så snakket jo mange da om det her med at det også nødvendig, samlingene jo en ting, men det her jo et arbeid som skal pågå utenom samlingene I all hovedsak da. Så det var helt nødvendig på en måte å ha de her oppgavene og et arbeid man skulle gjøre mellom samlingene. Det jo noe med liksom det der å bli pushet litt da, til å ha en forpliktelse til å gjøre et eller annet. Så det ble beskrevet som viktig. Og så var det også det her med ja, proaktiv veiledning. Altså, det som mange snakket om som positivt var jo at noen etterspørte, og da var USOT spesielt trukket fram, at man trenger det der at noen kommer til deg og ringer deg på telefon og spør ja, hvordan går det? Det kjenner vi jo alle når vi blir litt sløve, så hjelper det at noen tar denne lille telefonen eller følger opp da. Så det var også trukket frem som veldig positivt og liksom få litt fart på arbeidet, at noen ja, plukker opp telefonen og følger litt med og har den veiledningsrollen. Og så snakket vi jo mye om det her med teamsammensetning og teamarbeid. Der hadde jo forbedringsteamene eller var på en måte satt sammen på mange forskjellige måter da. Det som var felles var at alle var tverrfaglig sammensatt. Det var virkelig felles. Når det gjaldt det med størrelse, det her var jo sånn man reflekterte mye rundt underveis I intervjuene. Noen hadde litt små team, og noen hadde veldig store team på kanskje opp mot 20 personer. Og så var det litt forskjellige erfaringer med det. Et annet stort tema da var jo det her med teamsammensetninger I forhold til ledere og de som jobber mer operativt. Der var det her jo også litt sånn fellestrekk for egentlig alle funnet at det mye variasjon, og sånn skal det være, tenker jeg da. Noen hadde jo team som bestod bare av ledere, andre hadde team som bestod mye mer av folk som jobbet ute I tjenestene da. Men det jo en enighet om at det nødvendig å ha ledere inkludert, fordi det handler om å få gjennomslag både oppover og ja, få satt av tid til å jobbe med det, for eksempel. Det som også var veldig tydelig, og sånn skulle det jo, var det også lagt opp til at det skulle være, da, men det ble jo tatt opp at de teamene som har vært organisert, jo organisert enten internt I kommunen eller I helseforetaket. Det var ingen team som var organisert på tvers, og det ble jo etter hvert et stort tema, akkurat det her, som ikke jeg hadde tenkt så mye på I forkant, hvertfall, men hvordan man snakket mye om det, ja, neste skritt videre nå må være at man organiserer seg mer på tvers. Men teamene nå, som dere vet, var jo organisert separat. Og så jobbet mange med å justere teamenes sammensetning underveis, rett og slett. Så det viser jo at man evner på en måte å tilpasse ja, til hva som funket. Vi snakket mye om forankring, som helt, helt nødvendig. Og jeg tenkte, Sigrid, når du viste de her samhandlingsplanpunktene, så tenkte jeg at du kunne egentlig røa ut også det der med at ledere må jobbe godt og på en måte ja, fremme kvalitetsarbeid. Da. For det kom jo også frem her at det helt ekstremt viktig, så sånn sett passet det bra det punktet også. At lederforankrelse helt nødvendig,
det viser jo at ledelsen opptatt av det arbeid som gjøres og opplever at det viktig. Og også som mange snakker om, at det viktig at lederen involvert, at det godt forankret nettopp fordi at man skal få satt av tid til å jobbe med arbeidet. Og igjen, litt sånn apropos det der med at man liker at noen etterspør fra veiledningssiden, så var det også trukket frem der at også ledelsen må etterspørre resultater. Det holder ikke at lederne bare liksom velsigner arbeid og sitter på kontoret sitt, men ledere må også vise interesse og spørre hva det faktisk som foregår da. Mange trakk også frem der at ledelse på flere nivåer bør inkluderes, så både liksom fra ja, lavt til høyt nivå egentlig. Og det som også ble trukket frem var jo at egentlig et generell problematikk, men også når det gjelder ledere, at det jo mye turnover i tjenestene, som gjør det litt sårbart, for man kan ha ledere som veldig engasjert i det, men når de slutter, så blir det her et litt sånn skrøpelig bygd, så det tenker jeg noe med å, man må lage en slags sånn robust struktur på det, sånn at når noen slutter, så sitter det fast der fortsatt. Jeg bare tok med noen sitater her, da, i og med at jeg hadde forholdsvis god tid. Så her det en kommune fra Innlandet som snakker om at vi har hatt ledelsen med oss hele tiden, så folk har fått fri til å komme, møte opp, og det har vært veldig positivt. Ja, fordi det koker ned til ledelse, og lederne må være pådrivere, og vi ser at hvis lederen ikke etterspør, så skjer det minimalt, så de må være på hele tiden. Så jeg tenker at det viser noe med at ledelse her meget viktig. Og det punktet under også sier jo på en måte det samme, at det handler om at ledere etterspør og etterspør og etterspør, så vi får liksom ikke nok av at noen må være interessert i det vi holder på med, og spørre etter det. Og så, når det sagt, så det jo selvfølgelig, det hjelper jo heller ikke at lederne sitter og superinteressert i det her, hvis ikke noen som jobber mer aktivt ute i tjenestene, faktisk har tid og kapasitet til å holde på med det her. Så det jo også helt nødvendig. Og det som mange snakker om, og som veldig, veldig forståelig, jo nettopp det her at det presset tider, og drift står virkelig sånn i føresetet da. Som en person fra et sykehus sier her. Det veldig mange på nederste nivå som har drift fremst i panna, og drifta skal gå rundt og sitte ganske fast etter mange, mange år etter å ha jobbet sånn. Det pasientene først, og det her må greie å snu dette, at det kanskje må gå utover pasientene på kort sikt, kanskje da, for nå henger dere så langt etter på ting som har å gjøre med pasientsikkerhet, kvalitet og så videre. Så det å akseptere, kan vi tenke sånn her, men som denne personen sier, da må man også sette inn noen ressurser, for det går utover pasienten og ventelisten øker. Så det noe litt sånn, ja, hvordan skal man klare å kombinere de to tingene her? Da? For samtidig, vi kan jo ikke la det gå utover pasienter og brukere på en måte for mye, men samtidig det noe med sånn vekke den evnen, skal jeg si, og interessen for å jobbe med, og klare å prioritere kvalitetsforbedrende arbeid i hverdagen. Så da ble det jo pekt på intervjuene at det viktig at medarbeidere både føler eierskap og ser betydningen av det man gjør. Og det var liten tvil da, om at det her veldig sterke fokus på drift kan oppleves som et hinder for å drive med kvalitetsforbedrende arbeid. Så det blir kanskje viktigere enn noensinne å vise at det her har konsekvenser, det har effekter, da, det man gjør. Og så litt over til det her med hva viktig for deg, og det var jo også et kjempestort tema som vi snakket veldig, veldig mye om, som knyttet til det effektmålet om at brukeren som likeverdig partner i utarbeidelse av sitt pasientforløp. Så ganske sånn, jeg vet jo at det er forsket en god del på det, og det var veldig gjenkjennelig mye av de samtalene som vi hadde nå, de refleksjonene rundt det å stille spørsmålet, stemte veldig godt overens med den forskningen som gjort da. Så det var mye sånn spørsmål, ja, hvordan man skulle stille det. Og vi hadde jo et eksempel på den siste læringsnettverkssamlingen som jeg var med på Hamar. Der var det jo en film om hvordan man kunne gjøre det her på en god måte. Da. Så det litt sånn viktig å vise det. Så hvordan man skal stille spørsmålet, når skal man stille det, og hvem det som skal gjøre det.
Og så kom det jo også opp problemstillinger knyttet til det her om at ja, hva om brukeren vil noe man ikke kan oppfylle. Så det mye sånn, her kommer ikke akkurat svarene, men det her refleksjoner knyttet til det her da. Eller jo, det kommer faktisk litt svar på neste følelse. Spennende. Men kort sagt, det her ikke så rett frem som det høres ut, og det kjenner dere sikkert veldig, veldig godt til. Samtidig så var jo alle enige om at det her den riktige veien å gå, og så må man jobbe med hvordan man skal gjøre det i praksis. Ja, og her kom noen refleksjoner rundt det da. Så det, her var det Telemarken, så vi har også brukt det mye, men... Her sier jo denne personen, altså vi spør jo på en måte, men vi synes det unaturlig å gå inn og spørre med akkurat ordene hva viktig for deg. Så akkurat bruke de ordene, det tror jeg sitter litt langt inne. Så det kanskje ikke noe de spør helt sånn ordrett om. Men man kan heller spørre, ja, hvordan har du det hjemme? Det noe du trenger for at du skal komme deg hjem? Altså man spør på en annen måte, og det tenker jeg jo hele essensen, som også har vært tatt opp mange ganger, at vi jo interessert i svaret, mer enn at spørsmålet selvfølgelig skal stilles på denne måten. Da. Så det som kom fram i intervjuene var jo at det fint at den som spør kjenner brukeren. Og man må gjerne bruke andre ord enn akkurat hva viktig for deg. Og så var det flere av oss som var inne på at det kan være lurt å liksom ramme inn spørsmålet, for at mange ikke så vant til heller å svare på hva vil du, og hva viktig for deg. Så mange tenker på at ja, hvis man forteller ja, hvorfor er det egentlig vi stiller de spørsmålene her, det kan være fornuftig da. Og flere pekte også på det at man kan avgrense situasjonen til liksom, her og nå. Vi snakker jo ikke om hva har du lyst til om 5 år, men akkurat det her da. Og mye av det handler også om på et vis at man ansvarliggjør brukeren oppi det hele, at ja, på godt og vondt, for å si det sånn, eller kanskje absolutt mest på godt, da. Men at brukeren også får en mye sterkere rolle selvfølgelig i det som skal skje videre. Så veldig mye interessant, synes jeg, rundt akkurat det her. Og så det neste punktet, et av effektmålene til, altså systematisering av pasienten, brukerens helsetjenester i pasientforløp. Det handler da, som du sa, Sigrid, om å systematisere forløp og arbeide for å få til forutsigbare forløp. Ja. Og det var jo ikke bare denne HPH-lista som ble snakket om. Det var egentlig mange forskjellige måter, tenker jeg, for vi snakket litt sånn overordnet om ja, hvordan jobber dere med å si, systematisere et forløp. Da. Og da er det selvfølgelig sjekklistene, var det jo mange som hadde jobbet med i forskjellige varianter, type forskjellige maler. Men det var også snakk om... møtepunkter som inntaksmøte, vedtaksmøte, det her hadde litt forskjellige navn, bruke primærkontakt og innføre innkomstsamtaler. Så jeg tenker at man kan tenke litt bredt på det. Hele formålet her er jo å lage et systematisk og forutsigbart forløp, og så kan man bruke på en måte mange forskjellige ja, si, verktøy for å få det til, og det kan være kanskje et fysisk møte, det kan være et skjema, kanskje mange ting i kombinasjon. Og det var jo litt det som egentlig foregikk over, vil jeg si. Og så kom det opp her, og her kom på en måte litt skal jeg si, sykehus-kommune-samhandlingsproblematikken opp. Da, at det var jo opplevd et stort behov fortsatt for bedre systematikk og bedre kjennskap til samarbeidspartnerens behov og rutiner. Hva er det egentlig den jeg samhandler med ønsker å vite, så videre. Så det var også ganske sterkt fremme. Vi snakket jo mye om sjekklister også, mer sånn spesifikt da, og da var det jo også noen sånne gode tips på en måte, hvordan jobbe med sjekklister. Så, og der hadde også folk gjort litt forskjellig. Noen hadde på en måte innført hele batteriet med sjekklister, mens andre begynte litt mer forsiktig med en og en. Men kanskje det beste rådet var jo at man tok det her litt sånn skrittvis da, begynte med en for eksempel. Og så kan man jo døpe om sjekklisten, eller sånn kalle dem for noe som passer overens med der man er, så gir sjekklistene kjente navn. Digitalisering av listene kommer jo opp. Mange av listene er jo papirbasert, og det, ja, digitalisering vil jeg framsnakke akkurat på det området. Så var det også snakk om at det nødvendig å revidere sjekklisten jevnlig, naturlig nok. Så det her er jo også et slags sånn... ikke et prosjekt, men et pågående arbeid, det også.
og tilpasset til lokale forhold. Så ble det også en del snakk om hvor mye brukes faktisk de sjekklistene her. Det var jo en tema egentlig blant i flere av intervjuene, at man innfører dem liksom med fynd og klem, og man engasjert og alt mulig sånn, og så vet vi alle sammen at etter en liten stund så kan det hende at ting dabber bitte litt av. Det var jo også tilfelle her noen ganger. Så det var på en måte et sånn punkt to her. Det andre leddet i bruk av sjekklister, det kunsten å fortsette å bruke sjekklistene. Så da snakket jo mange om at, ja, mange hadde erfaring med at det dabber litt av med tiden da. Det kunne skyldes mange forskjellige ting, men igjen var det jo akkurat det her med at jo, det høy turnover i tjenestene, sånn at de som har lært og har det under huden slutter, det kommer noen nye inn, de har det ikke like godt, ja, får ikke like godt opplæring, har ikke fått med seg liksom den kickstarten da. Ja, arbeidspress er stort, det kan hende at man da nedprioriterer å bruke sjekklistene. Noen snakker også om det her med ildsjeler, at man har jo hatt disse som liksom har dratt i gang, da, og så slutter de, og igjen det her med ledere, lederne slutter, så det er liksom, jeg tenker det er jo en sånn gjenganger her, og det gjelder jo egentlig innføring av alle mulige typer ting, at man må lage den riggen og strukturen som gjør at man ikke blir personavhengig, rett og slett. Skal vi se, ja, og her var det snakk om det her med måling, da, som var litt sånn deprimerende, men også litt artig eksempel, synes jeg, for her var det noen som hadde målt om man faktisk brukte sjekklistene. Og da sier jo vedkommende, det veldig nyttig, du skjønner jo at du overhovedet ikke lykkes med det du trodde du kanskje hadde lykkes med. Alle medarbeiderne har fått undervisning, du har snakket om det på sånn fagdag, alle har blitt vist tavla, du har gått gjennom metodikken, hvorfor man skal gjøre det her. Og så kan du sette deg ned og tro at alt går bra, fordi alle har fått undervisning. Men så viser målingene null. Det er ingen. Ingen som gjør noen ting. Så det er litt deprimerende, men det er kanskje også litt sånn virkeligheten er at man må stå på for å gjøre det. Da. Men det er jo viktig å vite at man om man gjør det eller ikke gjør det, vil jeg jo si. Ja, så skal jeg si litt. Bitt litt om helsefremming og mestring, som også et av de effektmålene, som var kanskje litt sånn vanskeligere å snakke om, tenker jeg, fokusgruppene sånn helt spesifikt, men som kommer, altså temaene kommer opp gjennom at vi snakker om andre ting. Og operasjonalisert, for å si det sånn, så tenker jeg at det handlet for mange om det her om at brukerne skal kunne bo lengst mulig hjemme og kunne ivareta seg selv. Så jeg sier ikke så veldig mye om det, men her kan man jo også gjøre mer sånn, foruten at man selvfølgelig har hva viktig for deg i samtalen og sånn, så kan man også gjøre mer sånn konkrete tiltak som, ja, ble nevnt bedre forberedelse ved utskrivning fra korttidsopphold. Forventningsavklaring med brukerne, som igjen kan komme fram gjennom denne samtalen, altså hva er det brukerne har ansvar for, og hva er det tjenestene skal hjelpe deg med. Og så var det eksempler på helt sånn konkrete tiltak i kommunene som treningsgrupper, da, som blir veldig sånn hands-on, egentlig. Jeg må speede bitte litt opp, Seb. Ja, og det her punktet med kommuner og sykehus arbeider med å bedre overgangen i pasientforløpet. Altså det her, sånn som de, hva skal jeg si, oppdraget her, eller studiene er designet, så kan jo ikke vi si bombastisk om det har skjedd ut fra fokusgruppeintervjuer som er gjort på et tidspunkt. Men det vi kan si, og som da deltakerne i forbedringsteamene forteller om, er jo at det ser ut som det har bidratt til bedre overganger, en opplevelse av at samhandlingen er styrka. Men så var det store variasjoner mellom deltakerne og læringsnettverkene, vil jeg si, og liksom regionene kanskje da. Så det vi synes, i hvert fall vi så, hva skal jeg si, tendenser til, er jo at noen har en lang tradisjon for å jobbe godt med samhandling mellom sykehus og kommune, mens andre er kanskje litt ferskere i gamet da. Så det ser ut som, altså, har man holdt på med det lenge, så er man selvfølgelig bedre rustet til det. Og det ser ut til å påvirke resultatet. Og så igjen, mange etterlyser et sterkere fokus på samarbeid om overgangene i det videre arbeidet. Og det er nødvendig å bli bedre kjent på tvers av sykehus og kommuner. Det føles som et sånn evig problem, det her. Men det løftes veldig tydelig frem, da.
også bitte litt om veien videre. Så for det første så snakket vi jo om altså, på en måte internt I teamet eller kommunen da, altså hvordan man skulle jobbe videre der. Da hadde man mange ideer. Så det ene handler om det her å skape en felles forståelse. Det litt mer den her kulturelle aspektet. Kanskje altså hvorfor driver vi med forbedringsarbeid, og at det selvfølgelig tar tid, og at det et kontinuerlig arbeid. Det må jo være noe som ligger liksom gjennomsyrer I kulturen, I tjenestene. Og så det jo ting som på en måte ganske, ja, hva skal jeg si, naturlig da, at man må sette av ressurser. Da var det igjen det her med lederansvar, at lederne må ha det høyt opp I pannebrasken. Noen snakket om at man skulle fortsette å treffes I teamet. Man må fortsette med implementering. Ansatte må få kompetanse på forbedringsarbeid gjennom både kurs og opplæring. Og så det siste her var jo det, nettopp det at man gjør noen målinger. Hvordan går det med dette forbedringsarbeidet? Så det jo ikke hokus pokus, vil jeg si der, men det liksom... Det noe med hele tiden holde fokuset på det, og ikke la seg bli svelget av drifta. Da. Så sånn sett tenker jeg at det så positivt med de samlingene som har vært, og litt det der at man får satt fokus og tid på det. Og hva ønsker man bistand til? Og da skjeler man liksom ut av sin egen organisasjon. Da. Så noen... var det jo veldig lenge siden jeg hadde vært med på læringsnettverk og ønsket seg slags sånn oppfriskning av en eller annen variant, som jeg tenker var en god idé egentlig. Og så var det jo igjen der, altså, dere har jo snakket mye om dere som arrangerte, om det her å rydde I eget hus. Og for en del så var det veldig nødvendig, spesielt med tanke på at det har vært kommunesammenslåinger og det ulike på en måte, arbeidsmåter og kulturer som... møtes, mens andre var jo veldig opptatt av nå må vi jobbe liksom, ja, mer med enten kommune eller sykehus da, for å sikre disse gode overgangene. Så ønsket man seg treffpunkter for sykehus og kommune sammen, hvor det var tatt opp at man ønsket å øke forståelsen for hverandres arbeidsdag, utvikle et felles språk- og begrepsapparat. Det var jo mye snakk om altså, alt fra sånn... ja, bruk av IPLOS og så videre. Man har jo forskjellige systemer. Og at sykehus trenger mer kunnskap om hva kommunene har å tilby. Det var også tatt opp, fordi mange som jobber, de fleste som jobber I sykehus har jo kanskje også hatt en fortid I en kommune, men det skjer veldig mye, og de tjenester som gis I kommunen I dag ganske annerledes enn for kanskje 25 år siden da. Og så var det med helsefellesskap, ja, som vi snakket en del om, og da var det jo flere som ser at det kan spille en rolle, men det var jo forholdsvis lite kunnskap om helsefellesskap, og ikke minst hvordan det skal rigges og hva man skal gjøre. Da. Men jeg vil si at mange så jo på det som en sånn mulig verktøy. Så helt oppsummert siste her, altså veien videre, da, denne fine stien der. Jobbe sammen, tenker jeg, viktig nå. For å sikre gode overganger og god pasientforløp. Digitalisere, nyttiggjøre seg de mulighetene som ligger I digitalisering, og det her jo på en måte store tendenser som uansett vil komme, men at man klarer å trekke det inn videre I det arbeidet her. Da. Og når det gjelder å koordinere, så finne ut hvordan man skal bruke helsefellesskapene, tenker jeg vil være en mulighet. Lykke til videre. Takk for meg. Tusen takk for en veldig, veldig god gjennomgang. Og jeg sitter med en god følelse av ganske realistisk, tror jeg. Og jeg liker at ikke vi blir presentert et glansbilde, fordi det ingen av dere som står ute I hverdagen som opplever den hverdagen som typisk glansbilde. Og da ville det vært ille hvis vi fikk en evaluering som gjorde svung. Men... kombinasjonen av å tydeliggjøre at her har det vært noen viktige grep og en viktig retning, og samtidig understreke sårbarheten og behovet for, som vi jo egentlig har sagt hele tiden, og du sa det, Line, dette har ikke vært et prosjekt. Det har vært forbedring av drift.
Og det tenker jeg til hun som har drift I panna, så I hvert fall det en liten trøst da. At det forbedring av drift og ikke noe vi rigger svært ved siden av virkeligheten og så måtte konkurrere om å liksom få det inn I virkeligheten. Nå skal vi ha en liten stopp og se på en liten kavalkade. Vi må unne oss litt grann oppmerksomhet rundt at det faktisk ti år som har gått. Med læringsnettverk og fokus på både rammeverk og retning. Og så, når det ferdig, Elin, så det din tur. Kavalkade. Dette Kåre. Med bedre rutine på plass vil pasientforløp som Kåres kunne bli enklere og bedre for alle involverte. Sjekklista handler egentlig bare om at vi klarer å fange opp endringer som gjør at vi må vareta brukeren på en annen måte. Når personen blir utskrevet fra sykehus, så vet vi at de trenger flere tiltak og flere som må være med og hjelpe til. Jeg skal opp på beina, jeg skal opp igjen. Men nå det første at jeg skal hjem til jul. Det lille, men unike spørsmålet, hva viktig for deg? Hva viktig for deg? Hva betyr egentlig hva viktig for deg? What matters to you? Hva viktig for deg handler om verdier. Du viktig for meg, og den til dere. Du en av få personer som har spurt meg om hva jeg liker liksom, å gjøre I livet mitt. Satsningen på gode pasientforløp det har vært en suksesshistorie. Det en satsning som har utgjort en reell forskjell, og det betyr faktisk noe I denne tjenesten. Og jeg tenker med det, så vil jeg faktisk takke for meg. Takk for meg. Thank you. Inn og utpust for det. Lykke til videre med gode pasientforløp, sømløse pasientforløp, og hva viktig for deg. Der var det flere kjente fjes I presentasjoner og til stede. Og vi jo veldig, veldig glad for at I dette arbeidet så har noen syns at det så spennende at de har lyst til å rett og slett lage en doktorgrad med utgangspunkt I gode pasientforløp. Det har ikke skjedd én gang, det har skjedd tre ganger. Og vi veldig glad for at vi nå Elin skal høre deg si litt grann, og du snakker om gode pasientforløp for eldre og kronisk syke I kommunen, fordi det var læringsnettverk på Agder, og da var det bare eldre og kronisk syke. Og så har de ettertid blitt utvidet til rus og psykisk helse for voksne også. Ja. Men vær så god. Ja, da den vel på. Først så må jeg si tusen takk for det at jeg fikk lov å være med dere og fortelle om min forskning I dag. Det har jeg gledet meg til, og har også gledet meg til å delta sammen med dere og høre på alt det spennende som jeg får vite da, gjennom denne dagen.
Så det takker veldig for om å bare skjønne litt opplegget her. Mitt navn jo som sagt Elin Rung Nilsen, og jeg jobber jo med det samme som dere. Gode pasientforløp, da eldre og kronisk syke som ble sagt her. Men jeg jobber med det som et doktorgradsprosjekt. Så det jo forskjellen da. Først må jeg bare ha en liten bakgrunn. Arbeidet med den doktorgraden ble jo utviklet i samarbeid med USOT, Agder Øst. Sammen med universitetet så fant de ut at det var nødvendig og greit og viktig å søke om midler til et prosjekt som kunne følge opp dette arbeidet. Og i østre del av Agder så var det 8 kommuner som var med i både første runde av læringsnettverket og andre runde. Og derfor var det veldig spennende å høre på erfaringene deres. Disse kommunene er veldig forskjellige. Det er alt fra ganske små landkommuner til store, større bykommuner i hvert fall. Og de er jo organisert, også veldig forskjellig og forskjellig størrelse. De har mange ulike typer sjekklister, mengder sjekklister og stopppunkter for sjekklister. Så derfor så var det så viktig at alle 8 kommunene skulle være med i arbeidet for å se variasjonen. Ja, og jeg begynner rett og slett rett på. Den første studien utgitt i Journal of Clinical Nursing, så dere kan gå inn der og lese om resultatene derfra. Hensikten var da å utforske hvordan sykepleiere erfarer implementeringen og bruken av disse sjekklistene primært, inkludert hva viktig for deg oppfølgingen inni der, og om dette tiltaket kunne være hensiktsmessig for tilrettelegging av helhetlig forløp for eldre pasienter. Og vi fikk med til sammen 18 sykepleiere fra alle 8 kommuner til 3 fokusgruppeintervjuer. Og da har jeg med konklusjon. Den bygger jo på intervjuene som ble gjort. Og vi fant jo at i forhold til implementering så var jo dedikerte samarbeidsvillige og kunnskapsrike ledere som holder et fokus og drar lasset sammen med sine ansatte helt avgjørende. Og det kjenner det sa jo Line også her, og det jo kjent i forskning fra før, at dette her viktig. Vi så at noen hadde ledere som virkelig bidro og som var veldig på. Andre hadde ledere som var litt passive, der de egentlig følte de gjorde dette arbeidet selv og savnet mer trøkk fra lederen. Så det dette med involvering, der enkelte følte at de ble så godt involvert, de fikk lov å si sin mening underveis hele veien, som hun ene sa. Det jo vi som utfører disse listene, de må jo høre på oss. Og andre igjen ønsker mer involvering. Vi så også litt på dette med ressurser, og det jo en litt sånn vanskelig ting å prate om i kommunene, men at både våre funn og forskning generelt viser jo at det utrolig viktig med ressurser, spesielt i starten når du skal snu og lage en ny måte å jobbe på. For hvis ikke, så er det veldig krevende å få tiltaket inn i gode rutiner og stor fare for å mislykkes. Vi vet jo at det en krevende prosess med implementering. Vi så litt på nytteverdien for sykepleiere. Og flere sa at sjekklister kan være et veldig godt verktøy for oss som sykepleiere. Jeg klarer å få en bedre kartlegging og oppfølging av mine pasienter, sa noen. Men det vi så at det krever en mulighet for tilpasning til den enkelte kommune og til de ansattes arbeidshverdag. Så der det ikke fungerte helt, så var det gjerne at det var veldig massivt og ikke tilpasset til arbeidshverdagen. Så har vi også skrevet sjekklistene med å gi en mulighet for at ansatte kan fortsatt bruke og utvikle sin sykepleiefaglig kompetanse. Og dette går på at noen følte at de ble litt sjekklistesykepleiere som hukka av og glemte å bruke sin sykepleiefaglige kompetanse. Og det sier også Gavande. Han sier at sjekklister skal skru på hjernen, ikke skru han av. Og han sier at det skal stimulere til å bruke den kunnskapen du har, og det kan virke for dummene hvis de blir for massivt nedover og veldig mye avkryssninger. Vi så også at sjekklisteren kan vise og kunne være et godt tiltak for å bedre overgang og sikre systematisk oppfølging av sårbare pasienter. Men vi så, som Line var inne på her, at noen sier at det brukes jo. Vi får det til en del ganger, vi får det ikke til alle ganger.
Ok, men da sikrer det jo ikke kontinuitet og helhetlig oppfølging som vi ønsker. Så der så sier vi at sjekklisten må være innholdsrike nok til å få med essensen av det som sikrer en god overgang, men de må også være kortfattet nok eller tilpasset nok til at de faktisk blir benyttet. Og de må også tilpasses hver enkelt pasient, og det kommer jeg inn på nå. For vi fant ut at for at sjekklistene skal kunne brukes etter sin hensikt, så kreves det noe kompetanse. Og da vil jeg først snakke om den faglige kompetansen, som der noen sa at sjekklistene blir dessverre av og til utfylt på en måte som gjør at ikke de kan brukes videre. Vi ser at det de er fylt ut på en måte som ikke er bra nok, at de ikke er kompetente nok til dette. Noen ønsker seg at sykepleiere som har en høyere faglig kompetanse kanskje kunne ta sjekklisten alene. Andre kommuner sa nei, vi hadde ikke hatt mulighet, sånn som vi er organisert med få sykepleiere, store geografiske områder. Vi er nødt til å dele på dette med de andre. Så her var de ikke helt enige. De så også på kontinuiteten og sa det at skal du ha en god faglig oppfølging, så må det gjøres jevnt og trutt. Du kan liksom ikke tenke at noen skal gjøre det hvis de deler det på mange, og så går det et halvt år, og så skal du gjøre det igjen, og så husker du ikke hvordan det skulle gjøres. Så det å gjøre det jevnt og trutt sikrer jo kompetansen. Men det som mange sa er den aller viktigste kompetansen, er den jeg har kalt for den etisk-sosiale kompetansen. Du kan også kalle det endringskompetanse. Det å kunne se mellom linjene. Se, nei, nå lar vi det være. Nå tar vi bare halve lista. Jeg spør på andre måter. Eller, ikke sant, å se an situasjonen. At det var avgjørende kompetanse for dette arbeidet. Og så studie nummer to, så vil jeg bare innlede med litt personsentret omsorg, for den handler om pasienten. Der ønsker vi å få pasientens stemme. Og vi vet jo fra før at personsentret omsorg er jo veldig vanskelig å få implementert i praksis. Og det handler jo mye om at det er mange ulike definisjoner der ute. Og det er vanskelig å få en felles forståelse, for det er mange ulike forståelser. Og det betyr at avdelinger, både ledere og ansatte, kan tro at vi har en personsentret tilnærming, men i realiteten så kan man, hvis man går i sømmen, kanskje se at det ikke alltid stemmer, og det er skummelt. Og så er det jo utfordrende, for vi kjenner jo til at pasienter, de kan jo ha ulik grad av nedsatt hørsel, syn, ulike grader av kognitiv svikt, og generelt ha litt usikkerhet i hva de kan kreve. Så her er det mange utfordringer, og hva er viktig for deg er jo en personsentret tilnærming. Så den studien er også utgitt i Journal of Clinical Nursing, så dere kan finne den der om dere er interessert. Og der var det jo de eldre selv, og det følte vi var så viktig å få deres stemme, ikke bare hva alle andre mener at de eldre selv mener. Så vi ønsker jo å spørre de om de som hadde kommet nylig fra sykehus til sitt hjem, og som de opplevde omsorgen både på sykehus, omsorg i overgangen og etter hjemkomst. Og jeg spurte de også hva som var viktig på de på ulike måter. Jeg spurte om de hadde hørt dette spørsmålet, og om dette ble fulgt opp. Og da var det ønskelig med et intervju et halvt år etterpå for oppfølging. Det var utrolig krevende å finne informanter, og det kan man tenke seg selv. De er i en utrolig sårbar fase. Så etter lang tid så måtte vi sette en stopper på 8 førstegangsintervju og 4 andregangs, fordi at noen var ikke i en helsetilstand, for det skjer så fort endringer for et andregangsintervju. Men vi følte likevel at det var så utrolig viktig informasjon vi fikk, så vi gikk for det. Så da har jeg først skrevet konklusjonen her. Jeg vil forklare litt. Mange av mine pasienter, de fortalte at på sykehuset så hadde de fått en del sånn, nå må du bestemme. Ja, vi gjør ikke noe, for du har tatt en avgjørelse. Og mange av de var veldig forvirret på grunn av dette, og litt provoserte. Jeg kom jo der for å få hjelp, og så sier de at jeg må bestemme noe. Og da så vi jo det at for at de skal kunne være delaktige i beslutninger vedrørende egen helse, så må de få først og fremst tilstrekkelig informasjon, altså tilpasse deres helsekompetanse, og de må bli myndiggjort og forberedt på en rolle.
Og mange kjenner jo ikke til dette. De har jo vokst opp med paternalisme, med eksperter som du skal lytte på, og kjenner gjerne ikke til det der med å delta i beslutninger. Hva er viktig for deg? Det vet vi jo en veldig viktig tilnærming. Den fungerer jo mange ganger bra. Men den viser seg jo, som vi har sagt litt tidligere også, å være utfordrende for pleiere og for pasienter. Og når jeg spurte de litt om, har du hørt dette spørsmålet, så var det noen som svarte sånn, ja, jeg hører det hele tiden. Ja, hva svarer du? Nei, jeg vet ikke, jeg svarer bare noe. Eller han ene sa, jeg sier bare at, jeg har det jo så godt, så jeg kan ikke kreve noe mer. Så det litt sånn ymse noen ganger hva man svarer. Og jeg identifiserte noen personlighetstyper som er med på en måte å forklare litt hvordan de svarer. Der jeg så det at noen blir veldig ydmyke. De vet nesten ikke hva de kan svare. Altså, de prøver å plise motstanderen. Nei, motstanderen, sier jeg. Helsepersonellet. Og være på en måte, hva vil du jeg skal svare? Ikke sant? Og noen er veldig standhaftige. De vil på en måte ikke innse nødvendige livsendringer. At det må av og til kanskje gå til et steg der man må i en rullestol. At man må endre på noe i sitt liv. De nekter å innse det. Og noen spøker og ler bort alt, som en som jeg hadde pratet med i 2 fulle klokketimer. Helt på slutten av den andre timen, så kom det fram noe alvorlig viktig, som det hadde tatt så lang tid å faktisk få sagt, for det ble spøkt og med mange morsomheter som dekket over det. Så jeg tenker liksom, hvis vi stiller dette spørsmålet, så vil jo disse tingene, personlighetstrekkene, påvirke svaret. Så vi ønsker jo da mindre fokus på å få et konkret svar og bare skrive ned, men et større fokus på prosessen som leder frem til dette svaret. Hva skjer og får vi et sånn ferdig svar ut av dette? Ellers er det jo ikke noe vits egentlig å spørre, tenker jeg. Men dette krever jo kompetanse, det skjønner vi jo. I forhold til dette med kontinuitet, så vi, det var det glasset jo. Så ser vi jo at de ønsker seg jo mindre antall pleiere i løpet av en dag. Og dette er jo et kjent problem. At det er krevende med mange som kommer innom det. Samtidig så må jo vi si at dette må jo da balanseres med riktig tilnærming og kompetanse hos pleieren. Du kan ikke bare kutte ned til færre pleiere hvis ikke det er bra, dyktige pleiere som er de få du møter. Og etter hvert når jeg prater med pasientene så fant jeg jo ut at det er noen pleiere som klarer å møte dem på en unik måte. Som de sier at jeg kunne være helt meg selv. Jeg blir så glad når de kommer, og det er så trygt og godt. Mens andre pleiere, når de kommer til meg, så er de så effektive. De freser rundt. Jeg blir så stresset, og jeg klarer ikke å følge med. Og det gjør. Det er ubehagelig for meg å være der. Så klart, vi må innse at vi påvirker pasientene våre. En fellesnevner ved overganger og alt som har med det organisatoriske, det var å kunne føle seg trygg. Trygg i overgangen, trygg på de du møter, trygg på at informasjonen om deg kommer frem. Så trygghet var en sånn fellesnevner. Så vi har skrevet da at personsentret omsorg, det må ikke bare være en sak på individnivå. Det må ikke være det om jeg er god til å prate med min pasient, og at du liksom legger det på det nivået. Når noen av mine pleiere har sagt, ja, men jeg jobber sånn, så sier jeg, ja, men hva gjør de andre på din avdeling? Jobber de sånn? Ja, det er jeg ikke helt sikker på. Nei, men da må det bli en kultur at vi jobber personsentrert. Sånn jobber vi hos oss. Dette må også løftes opp i ledelse og organisering, at vi har en felles kultur, at vi jobber sånn, og da skaper vi trygghet for pasientene, for da vet de hva de møter. I den siste studien så var det veldig ønskelig å se på ledere. For ledere har jo vist seg gjennom hele de 2 andre studiene at det er så utrolig viktig. Og vi snakket da også med USHT Agder Øst, og vi ble enige om at vi skulle ha ledere på litt forskjellig nivå. Så både enhetsledere, avdelingsledere og fagutviklingssykepleiere som leder på litt ulike nivåer var med i denne studien. Og flere av de hadde jo flere av disse hattene. Det er ikke sånn at du er enten eller alltid, spesielt i de mindre kommunene. Så vi ønsker å se på deres erfaringer ved læringsnettverk for gode pasientforløp, se på deres rolle, innflytelse og ansvar,
og hvilken betydning de mener at implementering av god pasientforløp har hatt og vil videre ha for kvalitetsforbedring i helsetjenesten. Nå vet jeg hvordan jeg ligger an på tida her, men da har jeg... Skal jeg bare få... Ja. Da vil jeg først si, det her jo litt likt til Line sitt, og det jo egentlig en styrke da, Line, at de likte jo veldig godt å være med i nettverkene, den faglige inputen, det å kunne gå hjem i sine forbedringsteam og jobbe med det, det formelle med det. Men flere sa at det de syntes var aller best var det at de kunne sitte med kommunen over ganske lik størrelse, og fikk den der, de kunne jobbe sammen og dele erfaringer. Det satte de veldig pris på. De snakket også om at det var så viktig å tilpasse til den enkelte kommune. Noen av de små kommunene sa det at jeg så også de store kommunene drev, og vi har ikke nubbesjans til å holde på med det opplegget. Vi måtte lage vår egen opplegg. Og jeg syntes at de skulle satse enda mer på mange ulike måter å jobbe på, så vi på en måte kunne shoppe et opplegg som passer veldig godt til vår, og foreslå til forskjellige størrelser. De sa mye om dette, at det er viktig at de riktige folkene drar og driver dette arbeidet. At ikke det er Per innerst på gangen, for han har ikke noe annet å gjøre akkurat nå. Men han må være inspirert, han må kunne forbedringsarbeid, og han må også ha en viss posisjon for å kunne snu og drive arbeidet. Eller noen av de i hvert fall må ha den posisjonen. De ønsker jo også å få inn enda bedre alle deler av et pasientforløp. Altså at ikke det mest blir kommunene som sitter og jobber med det. Kanskje litt sykehus. De skulle hatt enda mer sykehus enda mer på banen. De har nå kommet mer på banen kanskje enda mer i det siste. Men også lege i sterkere grad, kø, korttid, alle disse. Så man kunne skape en mer helhetlig forløp. Erfaringer med kvalitetsforbedring i enkelte kommuner. Dette med at alle nivåer må være involvert. Også ledere høyere oppe. Spørre etter spørre, hvordan går det? Vise interesse. Men også ansatte under, og flere sa at det, når først de ansatte forstår hensikten med prosjektet, det er breaking point i implementeringen vår. De må forstå hensikten, de må forstå hva de er med på. Lederrollen var hos noen ganske klar og tydelig, hos noen andre var den veldig utydelig. De visste ikke helt hva den innebar, og noen hadde som sagt flere hatter, og der som Line også sa, så sa de at det er at kvalitetsforbedringsdelen kommer gjerne nederst, for det er så mye med drift, økonomi og personal, at kvalitetsforbedring blir den som på en måte ligger der og venter. Og det er derfor så anbefalte flere at de skulle ha egne stillinger for kvalitetsforbedring. Og så må man planlegge realistisk. Man må kjenne sin kommune når man skal drive et sånt arbeid. Og man må kunne forbedre kunnskap så man skjønner også når man skal drive det. Ellers er det raskt å bare få inn et voldsomt arbeid, og så detter det sammen. Har det bidratt til varige endringer? Ja, men dette har tatt lang tid, mye prøving, feiling. Vi har måttet endre en del på kompetansen vår i ledelsen, og så det tar tid. Hva må til for å holde det i drift? Nå er jeg ferdig, altså. Kontinuerlig fokus på kvalitetsforbedring. Det er ferskvare, det må skje hele tiden. Du kan ikke lage et opplegg som noen hadde gjort, og så var det liksom ferdig. Alle nivåer må være involvert. Ledelse må etterspørre kvalitet, ikke bare drift og økonomi. Kvaliteten må også etterspørres. Måling var et svagt punkt der mange hadde sagt at «Uff, ja, der må jeg si at der ligger vi litt tynt an». Vi begynte så godt og så datte sammen, eller vi fikk aldri begynt med det. Men flere sa jo at når de først hadde målt, så hadde de blitt overrasket over at de brukte det såpass lite. Og så var det veldig viktig at de var med i to læringsnettverk på rad, for da fikk de sjansen til å komme seg opp igjen i andre runden, der de hadde kanskje gått litt dårlig først, der de hadde misset litt grann. Og vi vet at et komplekst system med målinger, vil bare si til slutt, det er et komplekst system, og der vet vi at det er ikke noe forutsigbart at input gir et output. Derfor er man jo nødt å måle underveis for å skjønne oss når man ligger an. Takk for meg. Elin, det var strålende. Det er ikke alltid ut- og innpust blir bra, men denne gangen ble det skikkelig bra. Jeg
tenker at nå, før vi går til lunsj, så har vi sett oss litt over skuldra og bakover. Og jeg håper at dere har klart å være til stede og kjenne litt etter, hvor vi da? Altså, hva har skjedd hos oss? Hva vår sårbarhet? Som det viktig at vi forsterker med forbedringsarbeid. Og hva det vi virkelig har fått til, som vi skal klappe oss på skuldra og være fornøyd med? Det viktige ting. Når vi samles etter lunsj, så skal vi se framover. Og så skal vi ha blikket med de bildene som dere nå har hørt, blant annet betydningen av å jobbe mer systematisk og fortsette kvalitetsforbedring, fordi det kontinuerlig arbeid. Men jeg tipper at blodsukkeret melder seg nå hos de fleste av dere. Jeg tror vi sier at vi beholder en time, sånn at vi begynner igjen 12:55. Så da vi tilbake i dette rommet, og lunsjen, den foregår, jeg tror, rett opp trappa, rett og slett bare. Så riktig god lunsj, og så ses vi igjen om en time her nede. Da skal jeg gjøre det som Sigrid har lært meg. Jeg skal begynne å snakke. Egentlig det ikke så viktig å høre på, men de som ute, de hører ikke at det bare surr, det som foregår her oppe nå. De tenker at nå det begynt. Og det har som regel en viss effekt. Da finner folk plassene, det blir i tillegg litt roligere. Og så det akkurat nå klart for å gå løs på del 2. Og vi i KS, og ikke nå FHI, men helsedirektoratet, som min nye arbeidsplass, vi har gledet oss veldig til denne dagen. Både for å kunne ha det blikket bakover, men kanskje enda litt mer blikket framover. Vi tenker at vi vil dele med dere det som dere husker, dere som har vært på læringsnettverk, vet at samling 4, det har titlen eller tema begynnelsen på fortsettelsen. Det for å understreke dette som vi hadde inne før lunsj, at ikke dette prosjekt, men det forbedring av drift. Og når vi skal se på begynnelsen på fortsettelsen, så tenkte vi det måtte være veldig fint hvis vi tok et av de aller siste læringsnettverkene, og så hvor de, og hva tenker de for veien videre, og så å hekte på det aller første læringsnettverket. Men la oss begynne med et av de aller siste læringsnettverkene. Vi har nå gleden av å møte Telemark, Øvre Telemark, som blir til hele Telemark. Og det Ragnhild Tveiten Nattadal, samhandlingskoordinator i Midt- og Øst-Telemark, og Kari Gro Espeland, som samhandlingskoordinator i Vest-Telemark, som skal dele med oss det de legger i begynnelsen på fortsettelsen for god pasientforløp i Telemark. Vær så god. Ja, tusen takk for invitasjonen. Veldig hyggelig å bli spurt om å dele på denne konferansen. Navnet mitt Kari Gro Espeland. Jobber som samhandlingskoordinator i et spleiselag mellom kommunene i Vest-Telemark og sykehuset Telemark. Og i den forbindelse også en del av sekretariatet i helsefellesskapet Telemark. Og med meg, Ragnhild. Hei. Ragnhild Natadal heter jeg, og da samhandlingskoordinator, og har region Midt- og Øst-Telemark kommunene og sykehuset i Telemark. Jeg jo relativt fersk i den rollen som samhandlingskoordinator, har hatt den så å si nå i ett år. Og det som litt morsomt jo at jeg, før jeg ble det, så var jeg avdelingsleder i kommunen i noen år, og var så heldig at jeg var med i læringsnettverket som vi nå skal snakke litt om. Og da var jeg med i forbedringsteamet der. Så
Selv om vi nå skal ha fokus på begynnelsen på fortsettelsen, Anders, så synes vi det litt viktig å ta et lite steg tilbake hos oss I Telemark. Og da, Kari Gro, det naturlig at du gjør det som vet hvordan det egentlig startet? Ja, da kan du trykke. Jeg skal prøve å trykke. Der kom den. Ja. Måtte bare være hard der. Ja. Ja, tilbake til starten. Og da ser det kanskje ut som det startet med et initiativ fra faglig samarbeidsutvalg for å skøpe deg eldre. Det gjorde faktisk ikke det. Tilbake til 2018, da startet jeg som samhandlingskoordinator. Og den høsten så tenkte jeg litt at jeg måtte orientere meg på hva det som interessant for kommunene I Vest-Telemark å jobbe med. Og så dukket det opp en invitasjon til en erfaringskonferanse om læringsnettverk og pasientforløp, som jeg tenkte, den har jeg lyst til å reise på. Og så restet jeg på den, og så kjente jeg at dette her virkelig noe som hadde vært moro å fenge til. Og så inviterer jeg Anders Vege, kom til Vest-Telemark og fortalte om læringsnettverk, og jeg husker møte akkurat der vi var alt sammen, for det var veldig bra, og alle syntes det var bra. Men så det noe med tregheten likevel da. Du skal ha mer I folk, du skal ha mer I sykehuset. Det var liksom ikke bare, nå vi I gang. Men, derimot, når helsefellesskapet ble etablert, så ble det på en måte en naturlig ramme å sette det inn I, en naturlig struktur for samhandling, det sykehuset jo var naturlig med. Så da var det naturlig å tenke, hør, skal vi forankre dette her? Og da var det jo faglig samarbeidsutvalg for skrøpelige eldre som veldig naturlig dukket opp som den plassen som dette her burde ha sitt formelle utspring når det skulle forankres. Og det var jo faglig samarbeidsutvalg for skrøpelige eldre veldig motivert for. Noen av de kjente litt til læringsnettverket fra før. Og så var det å få det opp I SSU, og da var det jo slik at det var bare øvre Telemark, kommunene der som ble med på læringsnettverket, og kommunene I nedre og sykehuset Telemark I Skien, de valgte da å legge det litt på vent for å si det slik. Ja, så vi startet 10 kommuner, og sykehuset Telemark, avdelingen Notodden. Og så, da, Ragnhild, da hadde du det fra din ståstad som deltaker I læringsnettverk. Ja, det stemmer. Og det var jo veldig spennende. Og det klart, når du kommer inn I det, så det kanskje flere som kjenner til det, at du, liksom, du får liksom litt beskjed om at du skal være med på noe. Og så vet du kanskje ikke helt hva det Det tror jeg kanskje en praksis som gjelder for mange, og sånn var det også for meg da. Men da kommer jo på en måte verdien av den metoden da, som med læringsnettverket, den kom veldig godt fram I forhold til det med at du skulle gjøre forberedelser, ikke sant? Med disse pasientintervjuene. Og det var veldig nyttig for vårt forbedringsteam. Og det var en god hjelp til å se på en måte litt tydelig fort hva vi trang å jobbe med. Og det å få orden I eget hus, det var veldig moro. Og for Notodden som jeg da hørte til, så jobbet vi mye med det med sammenfatninger. At vi skulle liksom ha alle uavhengig om det var I hjemmetjenesten, eller på institusjon, eller I tjenesten for funksjonshemma. Så skulle vi ha et likt sted I journalsystemet hvor vi skrev en sammenfatning med en beskrivelse av pasienten som var på en måte likt bygd opp. Og det som var litt heldig med vårt forbedringsteam da, var at det var en sykepleier med fra hjemmetjenesten som akkurat hadde jobbet på sykehuset. Så hun visste jo litt ikke sant, hva slags opplysninger det dem vil ha ved en eventuelt innleggelse. Hva det dem gjør ved innkomst? Og da la vi opp vår mal etter hvordan dem også ville ha det. Og det jo da brukt I forhold til Henderson og de punktene der da. Og så, etter hvert, så fikk vi også et samarbeid med sykehuset I forhold til det som Sigrid nevnte tidligere I dag.
Der avslørte du den. Nei. med CFS-score og betydningen av å snakke samme språk på tvers av de ulike nivåene. Så da ble vi enige om at det skulle vi på en måte ha inn i våre sammenfatninger i kommunen, slik at den informasjonen kom inn på sykehuset ved en eventuell innleggelse, og samme ut igjen. Så det var veldig bra. Og så jobbet vi jo selvfølgelig mye med hva viktig for deg. Så veldig mye gode erfaringer med læringsnettverket. Kommet masse bra ut av det. Og ikke minst det med målinger. For det er nok ikke, det var i hvert fall ikke vanlig hos oss å drive med det målrettet i kvalitetsarbeid. Så, og du tenker liksom, å nei, det er litt sånn vanskelig. Men da er det godt å ha gode forbedringsledere også som bistår, så det er bra. Og en annen ting som var veldig fint å erfare med læringsnettverket, det er nettopp det her at det skaper relasjoner. Man er fysisk sammen, knytter kontakt med andre kommuner, med sykehuset, og det har vi sett nå i ettertid at har generert nye samarbeidstiltak. Og det ene samarbeidstiltaket som kom ut av det, det var jo det her prosjektet, vet du, Kari Gro, med Seljord og Notodden i forhold til det å unngå reinnleggelser. Kan ikke du si litt om det? Ja, det var jo, altså Seljord kommune er jo en kommune på ca. 3000 innbyggere, og da er liksom pasientgrunnlaget som for reinnleggelser relativt lite. Men likevel så handler det om enkeltpasienter som man har veldig lyst til at det skal fungere godt rundt. Så derfor så ble Seljord kommune og Notodden sykehus enige om som en følge av arbeid i læringsnettverket å få på plass gode rutiner for å unngå reinnleggelser. Det har egentlig vært en veldig god historie i forhold til samhandling. Og så, som sagt, det er ikke det store pasientgrunnlaget som en liksom ser at ja, nå er det redusert, men det er det med den samhandlingen, med den kontakten og den dialogen og den tilgjengeligheten, og den drøftingen av enkeltpasienter som gjør at den forstendig den bærer. Og nå er jo det prosjektet er utvidet med to kommuner til da. Og så har, ja, Notodden sykehus, de hadde jo på en måte en slags, de var opptatt av at det er ikke oss på sykehuset eller dere i kommunen, det er vi står sammen om å få til en gode pasientforløp. Og derfor så er det liksom litt viktig å gjøre det synlig og utad. Sånn at vi har jo hatt felles markering, noen kommuner og Notodden sykehus, med den «Hva er viktig for deg i dagen?». Da hadde vi en stand på utenfor et kjøpesenter i Notodden, og på en måte skapte litt den her vi-følelsen som må på en måte da bli synlig for innbyggerne. Og det ble en veldig fin markering. Og så synes vi jo det er verdt å nevne at Notodden sykehus fikk jo forbedringsprisen for sitt arbeid i læringsnettverket. Og den vi-følelsen du snakker om nå, Ragnhild, ja, den er jo veldig god å ha med seg videre, ja, i fortsettelsen. Ja, apropos fortsettelsen. Da skal vi komme litt inn på det. For det var egentlig her det startet. Og når jeg sier her så på bildet, så er det bildet fra siste samlingen vi hadde i Vrådal. Og da kom det jo egentlig et sånt veldig tydelig, jeg sier nesten bestilling, fra deltakerne at de ønsket en fortsettelse. Og det handlet mye om en erkjennelse av at har man liksom ikke noen som drar i det, eller forventer noe, rigger, organiserer, så er det lett at man går hjem og blir slukt av den vanlige drifta, som har vært nevnt her tidligere i dag. Og i tillegg til det da, i og med at det her i Øvre Telemark har vært forankret i helsefellesskapet, så var det jo viktig å tenke å få med hele Telemark. Og det var jo litt som du sa innledningsvis også, at de øvre startet, og så var jo tanken at nedre skulle koble seg på. Så da følte jo vi et ansvar for at den ballen, den måtte vi rett og slett plukke opp, Kari Gro.
Så da måtte vi jo begynne å planlegge litt da. Ja, da startet med konkret da, på fortsettelsen med en inspirasjonsdag. Og den la vi til Skien for å gjøre det liksom slik ekstra lettvint geografisk i forhold til de kommunene som ikke hadde vært med og den delen av sykehuset som ikke hadde vært med. Så vi inviteret til en inspirasjonsdag og hadde et program der rett og slett med tanke på å fortelle deg de gode historiene om de gode pasientløpene og erfaringene fra de forbedringsteamene som hadde vært med. Så det var en viktig del av den dagen. Og det var overvekt av deltakere fra Øvre Telemark. Vi hadde nok liksom ønsket 100% deltaking fra de som ikke hadde vært med. Det oppnådde vi ikke, men det var en dag med god stemning og god respons, og de som møtte dere fra sykehuset fikk absolutt en inspirasjon til å være med. Ja. Og vi fikk jo god, altså det, innledningsvis på når vi startet presentasjonen, så var det jo logoen til KS og USOT med også. Og det klart, de har vært med hele veien i planleggingen av fortsettelsen. Også i inspirasjonsdagen så hadde vi god støtte av KS og FHI som deltok og gjorde den dagen veldig god. Ja. Og etter inspirasjonsdagen så som sagt, jeg vil bare komme litt mer inn på det samarbeidet da med tanke på forankringen i helsefellesskapet. Så var det naturlig at vi som samhandlingskoordinatorer på en måte representerer helsefellesskapet i arbeidet med å få til et lokalt tilpasset læringsnettverk. For vi har på en måte naturlig den kontakten med kommunene og sykehuset i jobben vår. Og så er jo utviklingssenteret i Telemark en veldig viktig bidragsyter for å få det her til. For det er jo en liten forventning også fra KS at det på en måte her må det lokale stå frem, men vi skal støtte, har dere sagt. Så det er jo det vi på en måte har gjort. Så USOT har jo også fra før en veldig god kjennskap til kommunene i Telemark. Har jo mange nettverk fra før, så de ville veldig gjerne være med på fortsettelsen. Og deres hovedrolle, det er jo å ta ansvar for veiledning av forbedringsteamet, men også være med på å bidra med det faglige innholdet i de samlingene vi nå skal ha fremover. Og så har jo KS da, med jeg sier, vår lokale rådgiver i Telemark, som er Merete Tang, har jo vært veldig behjelpelige med på en måte både det praktiske, og innhold på samlingene og den her drodlinga i fellesskap. Og Merete har jo også vært linken inn i samarbeidet. Jeg kikker på dere, for det bordet her er det jo mange som har hjelp av oss, og det setter vi veldig pris på. Så vi har jo hatt jevnlige møter nå siden før inspirasjonsdagen, for den nå planla vi jo sammen. Og det er jo Merete som har på en måte kalt inn til de møtene, så de har liksom ligget klart, og så har vi jobbet imellom. Og det vi gjorde etter inspirasjonsdagen, det var jo egentlig at, ok, nå har det blitt informert om, de vet hva læringsnettverket er, så da lagde vi en invitasjon som var litt mer sånn konkret på hva de kunne forvente ved å melde seg på. For det tenkte vi, det er liksom litt viktig at de vet hvor mange samlinger skal det være, når skal de samlingene være, hva er et forbedringsteam, hvor mange, er det tverrfaglig, alt dette her. Det sto det noe om i invitasjonen. Og så fikk de litt god tid til å kunne melde seg på. Og så... vi brukte jo alle mulighetene vi hadde til å spre dette budskapet i møtevirksomhet i helsefellesskapet, møter i kommunene, brukte nettverket vårt. Og det har vel egentlig både
USOT og vi og KS bidratt med. Og så har det jo endt med da at det er 9 kommuner som nå har meldt seg på fortsettelsen, 9 av 17, og et forbedringsteam fra sykehuset, og det er det samme forbedringsteamet som var med sist. Så det er klart at vi må jo være ærlige, Kari Gro, og si at vi hadde jo ønsket at det skulle ha nådd fram, og at det hadde blitt enda bedre deltakelse. Av de 9 kommunene så er det 3 nye kommuner. 6 har vært med før. Men det skal sies at noen av de kommunene som har vært med før, de har jo meldt på litt nye team. Så det er jo nye folk med i læringsnettverket. Og noen har valgt nå å jobbe med et helt annet område. Vi har 2 kommuner nå som ønsker å jobbe mer inn mot psykiatri. Så det blir veldig spennende. Ja. Og så er det jo, vi var jo litt inne på det, at det har vært noen, det er jo noen utfordringer. Og det kan jo du si litt om, Kari Grå. Ja, det skal mer eller en forbedringspris til for å få med hele sykehuset, for å si det slik. Forbedringsprisen var sykehuset sin egen, da, bare så det er sagt her. Og veldig, veldig, veldig hyggelig at Notodden sykehus fikk forbedringsprisen for det de hadde oppnådd gjennom læringsnettverk og pasientforløp. Og og så er det ikke, det er ikke bare ikke hele sykehuset, men som Ragnhild sa, det er jo kommuner som enten ikke er med i fortsettelsen, eller som ikke er meldt seg på å benytte anledningen. Og hvorfor er det slik? Når det på en måte er så mye bra, og vi tenker at dette er viktig, det er så viktig å sitte rundt samme bord, snakke samme språk, rydde i eget hus før en begynner å kritisere naboen. Mange ting som vi liksom her kjenner at er liksom gullet i samarbeidet. Hvorfor er ikke da liksom alle ja, dette vi med klart vi blir med? Jeg tror faktisk at det er et eller annet som vi har å gå på når det gjelder å få selt inn at dette trenger ikke komme i tillegg til alt annet. Dette er strukturen. Dette er metodikken. Kom igjen med det dere kan jobbe med. Putt inn her, så skal dere se at det lykkes. Det er på en måte noe der, altså, som fremdeles er litt vanskelig å liksom selge inn 100%. Men det tror jeg kanskje også handler om at det jo, finnes jo andre gode ting her i verden. Altså, læringsnettverket er jo ikke det eneste. Så derfor så kan det være at noen er litt vanskelig for å gi slipp på det de, måten de jobber på, da. For at de ikke kanskje nødvendigvis tenker at læringsnettverket vi fanger opp og på en måte kunne gå inn og erstatte noe. Derfor så tenker de liksom veldig fort at det kommer i tillegg til. Og det er klart at da blir det, da må det bli et nei da, noen plasser. For at ressursene er begrenset, det nytter ikke å liksom tenke at den skal være med på alt. Og så er den i gang med noe, og så vil den fullføre det. Og så jeg tror liksom at det tror jeg at kanskje litt av svaret ligger da. At en tenker at det kommer i tillegg til, og ser ikke helt potensialet i den måten å samhandle på, før en prøver det ut da. Så det er på en måte noe med den der læringsnettverk, gode pasientforløp, paraplyen, som jeg skulle ønske at vi kanskje i større grad hadde klart å være tydelige på da, at den gjeng an å bruke, litt uavhengig av om vi jobber med pasientflyt 24-7, altså hva vi jobber med, ja vel, putt inn her, kom under den paraplyen. Så er det klart det. Ja, det er dette med prioriteringer. Det handler om tidsbruk og kostnader. Og så tenker vi at det er litt utfordring nå i forhold til at vi har noen
som helt nye, og så har vi noen, som Ragnhild sa, som, ja, det kan være samme kommune da, men litt nye team, ikke sant? Det blir jo nesten som nye. Og så har vi noen av de som kommer tilbake nå med samme forbedringsteamet. Og så skal vi, løse dette her. Vi i hvert fall bevisst på det. Ja. Og vi legger opp et program som prøver å være litt, litt nyansert på det. For eksempel når vi deltok på fokusgruppeintervju, så kom det jo fram dette her med behovet for litt mer innsikt og erfaring i forhold til etisk refleksjon. Slik at nå i oppstartssamlingen som ganske snart skal være, så har vi jo det som etisk refleksjon som en som metode i forhold til å fylle opp det svaret i en fær når en stiller spørsmålet «Hva er viktig for deg?» Og at den etiske refleksjonen også gir en trygghet da, i forhold til å tørre å stille spørsmålet. Så, som et eksempel på at vi prøver å tenke ja vel, nye, halvnye og gamle deltakere inn i neste samling. Da. Mm. Det kan jo du ta litt om. Og jeg tenker, men det var jo egentlig litt dårlig når du fra SINTEF la frem også, så var jo akkurat det her med hva viktig for deg spørsmålet, det litt vanskelig. Så jeg tenker at det var litt sånn godt at vi har det på programmet for fortsettelsen egentlig. Det å dykke litt mer ned i det og bli trygg på å stille spørsmålet og hva det vi gjør med de svarene vi får. Så det tror jeg faktisk var lurt at vi har litt ekstra fokus på. Så det liksom den balansen med at du skal få fram det gode med metoden, ikke miste det, ikke sant? Hva det egentlig gode pasientforløp, læringsnettverket for noe? Samtidig så må det ikke være for mye repetisjon for de som har vært med før. Så det blir spennende. Og så det jo litt i forhold til det med muligheter, altså hvordan, hva det vi tror viktig for å lykkes da, med fortsettelsen? Og da tenker vi jo at det at faktisk noen holder tak i det, at det en faktor som viktig, det var jo liksom helt tydelig fra deltakerne også, at det trang dem. Og da det klart at vi som samhandlingskoordinatorer, det ble liksom naturlig at vi tok tak i den ballen, og at det positivt i og med at vi sekretariatet i helsefellesskapet som binder alle kommunene og sykehuset sammen. Og så vi jo veldig glad for det samarbeidet med USOT og KS. Det tror vi også kjempeviktig for at det her skal bli bra. Og så vet vi jo det at KS i gang da, med å utvikle noen digitale verktøy som skal bidra til videreutviklingen. Og det på en måte, det jo sikkert litt lengre fram, og det kan jo hende noen skal si noe mer om det, men det kan jo bli enda en fortsettelse som kan hjelpe videre. Og så det nok en gang det med lederforankring. Sånn at nå har jo lederne til de kommunene og sykehuset som har meldt seg på neste samling nå, de også invitert inn spesielt for å være med. Og vi har allerede fått noen positive tilbakemeldinger at det ønsker dem å bli med på. Og det har jo dere nevnt tidlig i dag og viktig da. Men så har jeg lyst til å trekke fram det med verdien av forbedringslederne. Jeg tror faktisk mye av nøkkelen ligger der også. Og det er kanskje lett for meg å si, for jeg har vært med i et forbedringsteam, og hadde en veldig god forbedringsleder, Sissel, som her i dag. Og det hadde veldig stor betydning for vårt team, på at vi faktisk jobbet godt. Det hadde mye med hennes både kompetanse hun hadde om kvalitetsarbeid fra før, men også det på en måte, at det noen som holder i det der også, internt. Ikke bare det store nettverket, men det lille også. Og det tenker jeg vi må ta med oss, når vi skal jobbe videre nå og ruste også forbedringslederne til å innta den posisjonen sånn at det gjør det lettere for teamet å jobbe videre. Og det tenker jeg USOT helt sikkert bidrar godt med. Så vi skal jo faktisk ha et møte med forbedringslederne før første samling.
Så er det jo sånn at nå har vi lagt fram hva på en måte planene er. Og vi har et program klart for den første samlingen som 20. og 21. mars. Mm. Men vi vet jo ikke hvordan det går. Men vi håper at vi på en måte med de hensynene vi har tatt, at vi skal treffe godt på innholdet, sånn at både nye og gamle deltakere føler at det er bra. Og halvgamle. Ja, og halvgamle. Nei, ja. Ja. Så det var egentlig det vi hadde lyst til å si. Takk for et inspirerende innlegg. Gleder meg til 20. og 21. mars i Telemark. Og så pekte jo Sigrid på at helse- og samhandlingsplanen og gode pasientforløps to intervensjoner henger godt sammen. Jeg var så heldig å sitte ved siden av Rælingen i lunsjen og fikk et lite innblikk fra hverdagen i en kommune som nå kjenner at det trøkk og press i tjenestene. Og det som vi nettopp hørte nå, det å se på utfordringene nå, det kjempeviktig. Ikke idealisere dette arbeidet, men å virkelig se på de utfordringene vi står i. Og disse to intervensjonene henger sammen. Det å lage et system, et rammeverk, og få en retningsendring som bidrar til å styrke helse, mestring og funksjon, nå core business. Og det å tenke på det i hverdagen, det superviktig. Vi må passe på at ikke vi kommer dit, at det vi skal spesialisere våre helsefagarbeidere på, det å si nei, dette har vi ikke tid til. Det et alternativ, og det å jobbe med disse to intervensjonene, og det som nå helse- og samhandlingsplanen har tydeliggjort som utfordringer. Så hvordan ser det ut da, når noen kommuner går sammen for å dele på ansvaret for det utviklingsarbeidet, ikke bare i et læringsnettverk, men i et systematisk samarbeid interkommunalt? Så vi gleder oss til å høre Merete Andreassen Land, som fagkoordinator i utviklingsavdelingen Grimstad kommune, og som også USOT Østre Agder. Vær så god. Jeg setter på tida her, så jeg holder meg innenfor rammen. Ja, takk for invitasjonen til å fortelle litt om hva vi har gjort i vår fortsettelse her i Østre Agder. Nå fortalte også Elin litt som forsker, så vi er glad for at vi har med oss en forsker også. Men vi her i Østre Agder, skal vi se hvis den litt hardere. Jeg skal fortelle om Østre Agder, men først fortelle litt om hvor jeg kommer fra. Jeg kommer fra Agder, og Agder ett fylke, men vi har to utviklingssenter. Så jeg ansatt i utviklingssenteret Agder Øst, og vi har 15 kommuner som vi drifter, ikke drifter, men vi serverer. Og vi har 5 regioner, og så det ett utviklingssenter også i vest, hvor Kristiansand vertskommune. Så det liksom 5 regioner, men jeg skal da si litt i forhold til veien videre for Østre Agder. 8 kommuner, 93 000 innbyggere, vi ikke så store. Men vi samarbeider med Sørlandet sykehus og de 3 lokalisasjonene de har der. Og så vil jeg gå litt tilbake i tid, sånn som også Telemark gjorde, for vi var først. Vi har holdt på med dette lenge. Det har vært veldig gøy. Og i Østre Agder så det satset stort på gode pasientforløp. Disse rammende intervensjonene som var om å forbedre pasientforløpene mot sykehuset og innad i egen kommune, og ha fokus på brukermedvirkning, se ressursene hos pasientene. Det satset vi stort på i læringsnettverket når vi deltok der. Og da finansierte Østre Agder kommunene økonomi til at en ansatt hos oss i USOT kunne være da leder av et interkommunalt forbedringsteam. Så det var et interkommunalt forbedringsteam, oss 8 kommuner. I tillegg så hadde jo hver kommune sitt forbedringsarbeid og sitt forbedringsteam i sin kommune.
Så da jobbet vi sammen, kommunene, med ledelse av USOT, først Anne Lyngroth, så meg, hvor vi utarbeidet sjekklister for å sikre en standard i disse overgangene med alt en sjekkliste kan inneholde. Var det vi synes var så bra med HPH. Alt i den du kan, sånn som Telemark sa, den paraplyen, alt du kan putte inn i kvalitetsarbeid i en sjekkliste. Alt fra ernæring til legemiddelhåndtering kunne vi jobbe med å heve kompetansen hos våre ansatte. Så vi hadde masse basisundervisning, kompetansheving for våre ansatte, sånn at de kunne bruke sjekklistene, om du var en helsefagarbeider eller en sykepleier. Så det brukte vi mye tid på å standardisere de. Og når vi jobbet sammen, oss 8 kommuner, sammen med USOT, så ble vi godt kjent. Vi hadde mye gruppemøter, mye arbeidsmøter for å få til å lage sjekklister og undervisningsmateriell. Så det var et godt grunnlag for hva vi skal gjøre videre da. Så var det samhandlingskoordinatorer som presenterte her i stad. Vi har også med oss en aktiv og en engasjert samhandlingskoordinator i Øst-Agder, Harry Svensen. Han har laget de 2 neste slidesene for meg. Og det han sier, eller det som Øst-Agder sier, er at vi skal være i front og ta i bruk kunnskapsbasert kunnskap innenfor helse og bruke forskning. Og derfor er det etablert et samarbeid mellom de 8 Øst-Agder-kommunene, sammen med Utviklingssenteret og UiA, og lager da en tiltaksplan, hvordan skal vi få til dette. Så det er en tydelig visjon på at det skal satses på helse i Øst-Agder. Så det er jo ikke verst når vi som jobber praksisnært med pasientene, vi har med oss alle kommuner og kommunelederne når vi skal jobbe ut tiltak, rutiner. I tillegg så er jo også Agder en del av helsefellesskapet. Vi har jo vårt helsefellesskap, og hvordan da en samhandlingskoordinator knytter til seg oss som er et fagnettverk. Etter vi var læringsnettverk, så tenkte jeg da, men vi fortsetter, vi blir da et fagnettverk. Og hvordan vi da blir inkludert i de ulike delene i dette kartet. Når vi skulle lage innleggelsesrapport, en mal for innleggelsesrapport, som brukes for øvrig i alle 25 kommunene i Agder, og en mal for utskrivelsesrapport som brukes av sykehuset, så var det et stort løft for Agder på PLO-meldingene. Og når vi lagde de, så måtte jo det gå gjennom oss som arbeidsgruppe, måtte da gå til KOS, arbeidsutvalget, og videre opp til SSU, som det heter nå da. Det er en gammel slide dette. Så dette er forankret, og det er informert om i alle ledd. I tillegg så er det jo når man har disse samarbeidsutvalgene, så inviteres da gode pasientforløp. For det, som sagt, alt kan tas inn i denne paraplyen med kvalitetsarbeid. Når vi i fagnettverket jobber med ulike kvalitetsarbeid, vi har ulike utfordringer vi prøver å løse, så blir vi invitert inn i regionalt samarbeidsutvalg og presenterer hva jobber vi med nå, hvordan kan vi løse dette sammen med sykehuset. Når det er arbeid som bare gjelder for kommunene, så får vi lov å komme inn i disse helse- og omsorgslederforum. Mye sånn formaliteter, men det er så viktig at det er forankret, og at de vet om hva vi jobber med. Så derfor har Harry Gørgo på å invitere oss og si at dette må flere få vite om. Så derfor, sammen med samhandlingskoordinator og lederne i Øst-Agder, så sa de at de erfaringen vi hadde i læringsnettverket, når det var en 100% stilling gjennom USOT, og vi ledde et sånn interkommunalt forbedringsteam, dette vi må fortsette med noe av dette, i en annen skala, i en litt mindre skala, kan ikke bruke så mye penger, men det er viktig å bruke penger på dette. Altså, penger er ikke alt, men det å sette av økonomi er en forutsetning for å få til noe. Litt kynisk, men sånn er det bare. Så fremdeles så finansierer Øst-Agder noe av min stilling, mye mindre grad enn det var, men det gjør at vi kan sette av tid og ressurser til å jobbe med alt innenfor denne paraplyen som handler om gode pasientforløp. Og det ønsker jo da lederne, og det er veldig godt å ha de med seg, at de ønsker at de skulle fortsette. For de så at vi hadde en samhandlingsmetodikk når vi jobbet sammen, og vi fikk til mye kvalitetsarbeid på tvers av størrelser på kommunene våre. Så det, sånn jobber vi. Og vi ser litt sånn, vi har jobbet sammen i den læringsnettverkperioden, da hadde flere kommuner satt av litt ekstra ressurser. Hvordan skal vi få til, og med den gode kulturen og det gode samarbeidet vi hadde da.
så støtter vi oss litt til forskning, både til Eling underveis, som dere har fått hørt før, og så er det også andre forskning i forhold til hvordan kan vi få til fortsatt god samhandling. Og da sier du at for å få til god samhandling, så må vi fortsette å møtes fysisk. Vi må ha den likeverdighetstankegangen med oss inn, mellom sykehus og kommuner, mellom oss kommuner, for vi har mye interkommunalt tjenester som vi deler på. Vi må ha en, sånn, en forståelse for hverandres arbeidshverdag, så det har vi med oss i alle møter vi, når vi møtes, og når vi jobber ut ting. Sånn at ikke det er en, når vi møtes, at det er en klagemur mot sykehuset. Vi er misfornøyde med sånn, eller sykehuset er det mot oss. Er det misfornøyd, er det utfordringer, så skal det være en løsning. Det er jeg litt nøye på, at når vi møtes, så må vi jobbe konstruktivt sammen for å få til løsninger. Og så kan jeg si, ja, det var ønskelig at vi skulle fortsette med noe av dette arbeidet, men hvordan, i hvilken form? Nettverk, det driver USOT mye med. Skal vi ha et eget nettverk for god pasientforløp? Vi har jo et for demens, vi har et for habilitering. Men så ble vi enige, ja, vi trenger et for god pasientforløp. For som jeg sa, man kan putte alt inn i god pasientforløp. Alt av kvalitetsarbeid, pasientsikkerhet, kan man putte inn i denne paraplyen. Og da så vi jo at i og med å ha et eget nettverk for pasientforløp, så visste jo lederne hva vi hadde gjort når vi var i læringsnettverk. Så det var ikke noe fremme, det var ikke noe nytt. Vi bare videreførte det vi allerede hadde jobbet med. Og da var det ikke så vanskelig for lederne å sende folk til å delta i et fagnettverk. Det var ikke så vanskelig for lederne at de fikk avsatt tid i å møte møter, men også det å delta i arbeidsgrupper. Og så har vi hatt med oss Elin, som jeg har sagt, og det å ha med forskning som viser at det nytter å jobbe på denne måten, at kommunen hadde sagt i læringsnettverket at det var nyttig å dele erfaringer. Så klart å ha et nettverk hvor vi kan møtes og dele erfaringer, det hadde vi lyst til å ha en, på vår agenda. Så er det små kommuner, det er store kommuner, og da liksom hvordan vi kan dra på nytte av hverandres ressurser. I en liten kommune så har du gjerne en fagutvikler eller en leder som har alle roller samtidig. Og hvordan kan vi få til ting mer når vi deler på oppgaver? Så når de som møtes i fagnettverket vårt, vi er jo så sagt bare 8 kommuner, jeg skal bare se på tida, så jeg holder meg innenfor den. Ja. Det er 8 kommuner, så det er 1 representant fra hver kommune. Arendal er litt større, så de har med seg 2. Så vi er ikke mange. Det er 2 fra USOT. Det er representant fra sykehuset, statsforvalter og samhandlingskoordinator. Vi møtes 2 ganger i halvåret. Fysiske møter, som sagt, 3 timer gjerne. I tillegg til det så har vi jo mail. Vi snakker med hverandre på telefon. Og så har vi Teams. Vi har Teams-grupper som vi deler rutiner og sjekklister og diverse. Og så har vi også laget en nettside som kan være inn til inspirasjon for andre. Hvor vi har lagt ut litt prosjektarbeid også. Så det er bare å gå inn og sjekke ut den. Og det som vi har på agenda når vi møtes, er at vi alltid har en sånn runde rundt bordet, uformelt. Hvordan jobbes det med kvalitetsarbeid i din kommune? Hvordan er pasientforløpene hos dere nå? De gode pasientforløpene og de mindre gode. Det snakker vi alltid om. Og så har vi alltid presentasjoner av prosjekter og kvalitetsarbeid i disse 8 kommunene, men også fra andre. Fra sykehus, fra andre. Nå i februar så hadde vi fra enhet for behandlingshjelpemidler. Så fortalte litt om hvordan vi kan samarbeide bedre med de. I tillegg til møtene så har vi alltid arbeidsgrupper som vi har etter behov. Som sagt, alt kan puttes inn i sjekklistene. Vi må ta en overgang fra tilt til news, så da hadde vi en arbeidsgruppe på det. Vi hadde en arbeidsgruppe på samtykkekompetanse, for det trengte vi å heve kompetansen på. Så da lagde vi veiledere, lanserer nå et e-læringskurs på dette. Så det har vært, ja, se litt på det. Og forrige uke så hadde vi fagdag i ernæring. Og når vi jobber med arbeidsgrupper, når vi skal endre praksis, så jobber vi etter forbedringsmetodikk. For i vårt fagnettverk så har vi 6 forbedringsagenter. Så vi er gode på forbedringsmetodikk, og det gjør at vi skal endre praksis, implementere retningslinjer, så jobber vi alltid etter PDSA, vi gjør småskala, og når USOT har laget noen ting, så er det jo lettere for kommunen å implementere det i sin kommune, for de har vært delaktige i å utarbeide det vi lager. Så det har vært en stor styrke.
Og så, hvordan jobber en i drift med god pasientforløp i de ulike kommunene nå? Innleggelserapport, som jeg sa, den liker sykepleierne. Den synes de er god. Den hjelper de når du skal kommunisere når pasienten skal innlegges på sykehus eller på kø. Så den er veldig velkommen. Men så har vi noen utfordringer i forhold til bruk av habituell kartlegging. Den brukes, men i varierende grad, så der trenger vi å ha fortsatt fokus. Man kan få tilbakemelding at dette er mer arbeid, så da må vi vinne hverandre litt om hvorfor gjør vi dette. Og så har vi utgangspunktet, så startet vi jo med hjemmetjeneste og korttid. Nå har vi utvidet til også å gjelde enhet for psykisk helse, rus, habilitering. Så de har fått sine sjekklister tilpasset sin brukergruppe i samarbeid med sine ansatte. Og korona, covid, en liten parentes i norsk helsevesen. Og da var det mye fokus på smittevern. Men etter, året etter det så måtte vi ta sånn, tilbake, nå må vi ha fokus på alt kvalitetsarbeid, og hva skal vi prioritere nå og satse på. Så da begynte vi, som jeg sa, med den arbeidsgruppen med Tilti News først, og så har vi bare jobbet oss gjennom det, rett og slett. Dette med målinger, ha en fot i bakken, er det så bra som det vi sier at det er? Vi må ha måling på det kontinuerlig. Hva er det objektive? Så vi har målt på innleggesrapporten, for den sier de at de synes det er bra. Sykehuset var målansvarlig i 2017, og de så stor forskjell når vi brukte mal og ikke på kvaliteten. Så det er en ny måling 2019-2020, varierende grad av bruk av mal, men også innholdet i malen. Så vi trenger å ha fokus på dette, og spesielt hvis vi sier at innleggesrapporten den er så bra. Når pasienten er akutt dårlig, så er det viktig hva som har skjedd akutt, men hva skal pasienten rehabiliteres til? Litt i forhold til dette med skrøpelighet, reservekapasiteten, og derfor kommer denne halvårige kartleggingen inn. Så vi må mase om den, det er da vi er i fredstid, da må vi kartlegge det habituelle. Så det jobber vi med, men den er et levende dokument som vi gjør sammen med ansatte, og revideres etter alle nasjonale føringer, og igjen da disse arbeidsgruppene vi har. Så her er litt med de sjekklistene hva vi har endret, og de endres jo også hvis en kommune har fått, av disse 8 kommunene har de fått tilsyn av statsforvalter, har de gjennomgående avvik, så går de tilbake og sier at dette har vi valgt å gjøre som endringer. Hvordan kan de andre kommunene da bli tipset om det? For eksempel en kommune hadde forbedringsarbeid på fall, da følte de andre kommunene med på sånn, ja, men vi vil også ha en endring på det, hvordan vi kan kartlegge i forhold til fall, hvordan vi kan følge opp i forhold til risiko for fall. Så vi deler med hverandre. Og så er det samarbeid med sykehus. Vi har sykehuset med oss i fagnettverket. De var også med når vi hadde læringsnettverk. Og det er vi veldig glad for at vi etablerte et samarbeid veldig tidlig med Sørlandet sykehus. Forholder oss mye til Arendal sykehus i fagnettverket. Og så er det at vi ønsker hele tiden å forbedre disse overgangene, og noen ganger blir det krøll. Og da må vi ha noe stopppunkt i tillegg til fagnettverket. Så vi har hatt workshop. Vi hadde en workshop nå før jul, hvor vi så på prosesskartlegging, hva er flyten. Kommunene meldte inn hva som var utfordringene. Mye røde lapper, heldigvis en del grønne også. Hvor en så på hva handler dette om. Hvordan kan vi jobbe med forbedringsarbeid for å få til det. Og da var liksom alle kommunene var representert, da fikk vi også med oss leger fra i nettverket, som det glemte å si, vi er sykepleiere, ledere som er der. Og vi hadde den workshopen, som da er i tillegg til fagnettverket, så hadde vi et fysisk møte med god mat, få ned skuldrene, hva handler dette om? Hos oss så handler det mye om delavtale 5, som er da avtalt mellom helsefellesskapet. Hvordan vi kan jobbe ut informasjon, plikt og ansvar i forhold til delavtale 5. Så det jobber vi fortsatt med hos oss, og skal ha en ny workshop i mai, for å se hvordan har det lykkes med det som vi gjorde da på workshopen. Begynner å nærme seg noen av de siste slides da. I læringsnettverket så lærte vi om hva er viktig for deg. Få inn brukermedvirkning i tiltakene, hvordan vi møter pasientene våre, finne fram disse ressursene til pasientene våre.
Men i nettverket har det også handlet om hva viktig for kommunene for å delta i et nettverk. Hvorfor skal de bruke sin tid på å være med i nettverk? Hvorfor skal de bruke sin tid på å være med i arbeidsgrupper? Når de har begrensede ressurser, det vet vi. Men det er det som kommunene sier. Jeg spurte de nå forrige uke, kan vi liksom gi en recap, hvorfor skal vi fortsette med det? Og det Tvedestrand sier da, pasientforløpene innreller et stort faglig spenn, og ved å delta i nettverket for en god kontaktpersoner i andre kommuner, som ofte jobber med det samme eller tenker på samme problemstillinger. Så vi står sammen, slipper å sitte på hver vår tue. Gjerstad sier at man kan ha fokus på ulike innsatsområder når man deltar i nettverket. Arendal sier at vi kjenner hverandre på tvers av kommunegrensene. De styrker jo tjenestene i hver enkelt kommune. Og da står vi sammen mot sykehuset. Sammen i samarbeid. Ikke mot, men i samarbeid. Det er viktig å si. Og Froland. Dette er 4 av de 8 kommunene da, og de sier at det er utrolig flott når en kommer fra en liten kommune og plutselig har nære kollegaer som jobber med akkurat det samme. Så det var litt godt å si at ja, vi må fremdeles holde på med dette, og det skal vi. Så det var oss. Takk for meg, og håper noen har lyst til å bli inspirert til å gjøre noe av det samme. Ja, Merete, du er knallgod, og vi har altså latt oss inspirere av Østre Agder mange ganger, og vi tenker at den systematikken som ikke bare de små kommunene, men også små og større kommuner har fått til sammen hos dere, den er forbilledlig. Og den blir bare viktigere og viktigere, for alle kan ikke finne opp dette hjulet hele tiden og gå alle rundene. Vi må klare å trekke mer på hverandre. Ja, da er vi egentlig ganske sånn passe på tida. Vi har litt å gå på her og der, så dette kommer til å bli alldeles strålende, jeg lover dere. Dere kommer ut av dette rommet før 3. Men nå skal dere få lov til å få litt strekk på beina. En lang økt etter lunsj, og det kan være godt å få litt luft kanskje til og med. Eller kaffe, eller noe annet. Vær så god. Og så møtes vi 13.40. Ja, da gjør jeg det samme. Jeg snakker folk inn. Vi har nå begynt å se ordentlig fremover, og da er det viktig å også se spesielt på samarbeidet sykehus og kommune, og vi går til Helse Bergen. Jeg er veldig gammel i huet. Ikke bare i huet, men egentlig ellers også. Men det blir fort Hordaland, men altså Helse Bergen opptaksområde. For der har altså Anne Hildegunn Færøy, kommunalsjef helse og velferd, i Austrheim. Jeg sier med all respekt, lille Austrheim. Og Grete Lille Hjartnes, som er samhandlingssjef i svære Helse Bergen. De har da tatt mål av seg å gå inn i dette temaet sammen for å vise et spennende og utfordringsbilde, og ikke minst vise veien videre. For dette må bare fortsette, og så får vi se hvordan dere tenker at det skal se ut. Vær så god. Tusen takk for invitasjonen, og ikke minst takk for fin introduksjon. Og en liten applaus. Ja. Skal vi se, nå skal jeg ta på meg brillene mine, så jeg ser litt både på nært, og så ser jeg dere så langt vekk. Det er viktig, og i gode pasientforløp. Nok om det. Anne Hildegunn Færøy, kommunalsjef for helse og velferd. Ja, i en liten kommune, Austrheim kommune. Jeg har vært der siden 1. januar i 2023, Før da så var jeg samhandlingskoordinator, det er sånn kjekt å se at jeg er i lag med mange her, og har nok mye av erfaringen og den kunnskapen jeg fikk gjennom da arbeidet da, og jobbet i et fellesskap for mange kommuner og inn med, sammen med sykehusene våre. Og har nok da med meg veldig mye når jeg går inn i rollen som leder i en liten kommune. Gretelin? Ja.
Grete Lill Hjartnes. Jeg samhandlingssjef I Store Helse Bergen med 14 000 tilsatte. Min bakgrunn at jeg sykepleier. Jeg har vært kommunalsjef og jobbet I kommunalt I mange, mange, mange år. Og for 5 år siden så ville Helse Bergen satse mer på samhandling og få inn den kommunale stemmen inn I sykehuset. Så det min rolle. Vi skal da si litt om våre erfaringer I arbeidet med gode pasientforløp og litt om hvordan vi tenker rundt veien videre. Tatt inn bare kartet litt for å vise området, helsefellesskapet I Bergens område. Og det 18 kommuner med store Bergen som den største kommunen og den aller minste Modalen med rundt 350 innbyggere. Selv så det satt en liten ring rundt Austrheim, 2860 innbyggere. Cirka, så det klart at vi små, men som jeg sa innledningsvis, det litt den erfaringen også, som en har ifra å jobbe I dette store fellesskapet som viktig, og ikke minst da jeg har sett at lille Austrheim har fått til gjennom å jobbe med nettverk I gode pasientforløp. Vi har også flere sykehus, og det ser, så det jo et komplekst bilde å jobbe I. Men jeg tror vi klarer det godt sammen. Vi vil da snakke nå litt om erfaringene fra forbedringsarbeid I kommunen, forbedringsarbeid I Helse Bergen, og litt om hvordan vi kan bruke disse erfaringene videre da, med fokus på gode pasientforløp. Så, erfaringene fra Austrheim da. Da må jeg bruke historien til Janne. Janne, hun jobber som vernepleier I tjenester for utviklingshemmer I et bofellesskap. I Austrheim så valgte en at alle skal med. Sykehjem, heimesykepleie og da tjenester til utviklingshemmer som vi har kallet for arbeid og inkludering. Og da synes jeg det var veldig kjekt å møte deg og høre da at det var et veldig stort fokus på den gruppen også, for det blir ofte glemt litt. Men samtidig så har de også kanskje enda mer behov for at vi sikrer de gode pasientforløpene. Så I og med at jeg satser så bredt, så så jeg da at det var viktig å finne fellesmål. Men da utfordrer også. Så Janne har beskrevet meg. Vi sleit litt med å finne liksom, denne felles tilnærmingen og fellesmål. Men de viste veldig stor læringsvilje, og ikke minst da å lære av hverandre på tvers. Så selv I en liten kommune så kan det være utfordrende å se liksom, den helheten, og da viktig å samarbeide, spesielt da, gjerne med leger, heimetjeneste og andre. De klarte å identifisere noen forbedringsområder, viste kanskje spesielt til disse her innledende intervjuene som var nevnt her tidligere. Men så også et stort behov for å rydde litt I eget hus. Og ikke bare I kommunen som en organisasjon, men I hver egning. Se på mulighetene, hvordan jobber vi I dag, hva muligheter har vi for å bli bedre. Og da de også sier jo da at de har styrket samarbeid. De har klart å få bedre flyt på dialogen, informasjon mellom egningene. For I en så liten kommune så du veldig avhengig av alle enkeltpersonene. Og du har ikke alle, for å si, du har ikke kompetanse kanskje på alt innenfor hver egning. Her har jeg et stort fokus på da, tema med hva viktig for deg. Så, hva har vi fått til da I Austrheim gjennom deltakingen da, I gode pasientforløp? Ja, på bakgrunn av på en måte, de intervjuene og da identifisere noen satsingsområder, så har de etablert en teammodell der de har teamleier rundt den enkelte bruker. Dette har kanskje mange gjort før, men det var litt sånn ny tenkning I Austrheim. De har tatt I bruk verktøy for å måle og kvalitetssikre den tjenesten til den enkelte bruker. De har tatt I bruk faste trivselssamtaler, som har gitt en veldig stor verdi. Og ikke minst fått styrke da, og arbeid og da, fokus på brukermedvirkning som de fortjener.
For å sette dette inn I et system som tar til bruk årshjul og sikre at dette her noe som en hele tiden jobber med og har med I det kvalitetsarbeidet som de skal. Og da som jeg nevnte I sted, så styrker samarbeid og informasjonsflyt mellom tjenestene har vært veldig viktig. Så vil jeg bare ta med en liten modell for å synliggjøre denne gruppen her. Det har ofte veldig, veldig mange aktører rundt seg. Jeg har bare tatt opp noen, men sånn som jeg jobbet før, så hadde jeg en primærkontakt, sekundærkontakt, andre som jobber I bufellesskapet, fastlege, fysioterapeut, ergoterapeut, veldig mange I kommunen som involvert rundt disse brukerne, også spesialisthelsetjeneste. Her bare illustrert og en runding, da kan være veldig mange, da vet vi. Og jeg så at informasjon jæklig sånn, jeg klarte ikke å samle det, og det ble veldig sånn, den enkelte bruker skulle forholde seg til veldig mange, og ikke minst de pårørende skulle da. Og hvis du ser informasjon, og ikke venter at dere skal lese alt her, men pårørende skulle på en måte forholde seg til veldig mange folk samtidig rundt det som skulle skje I hverdagen. Så gjennom at den fikk denne teamorganiseringen, så ble det færre, og det ble veldig sånn at du får en teamleder, så det den de skal forholde seg til. Og pårørende opplevde at informasjonsflyten ble mye bedre. Men også med hjemmesykepleien og andre fastlege med videre. Og ikke minst da tette samarbeid mellom teamet og bruker opplevde en ble veldig mye bedre. Og en har fått systematisert dette arbeidet på en mye bedre måte. Så Janne skriver til meg, jeg opplever at vi har fått endret fokus på hva vi mener viktig for den enkelte, til hva som faktisk viktig for tjenestemottakeren, ved å lytte til den som mottar tjenesten. Og vi har lært mye om hvordan de ulike avdelingene fungerer, og fått større forståelse for hvordan en arbeid og hva utfordringer står I på tvers av tjenester. En har lært av hverandre mye større respekt og forståelse for hverandre. Så I Austrheim, veien går videre, og endring tar tid, men vi på god vei. Vær så god. Tusen hjertelig. Det på god vei. Jeg må jo bare begynne med å si at jeg var veldig skeptisk når Anders og Sigrid tok kontakt med Helse Bergen og ville at vi skulle være med på gode pasientforløp. Litt for det at jeg tror at historien at de årene før vi ble med, så var det litt sånn at vi kom på en god del ting I Helse Bergen, og så gikk vi ut til helsefellesskapet den gangen, eller som nå heter helsefellesskap, og sa... Vi har en idé, har de lyst til å være med på dette her? Og til slutt så ble det nesten litt sånn at kommunene sa at vi har ikke folk å sende til alle disse tingene. Vi kjenner nå at vi må få litt sånn fred. Så vi var litt sånn I respekt for kommunene, at nå hadde vi lyst til at kommunene skulle komme med gode ting som vi kunne si, da vi allerede en tanke på, eller ja, her kan vi være med og jobbe med forbedringsarbeid. Og så fant vi fort ut I Helse Bergen at det skal du på en måte med 14 000 tilsatt I Helse Bergen. Det 4600 sykepleiere, det nesten 2000 leger som jobber hos oss. Skulle vi greie å gjøre en endring og være klare for det samhandlingsarbeidet som vi skulle gjøre med kommunene, så måtte vi rett og slett ta og gjøre en god rydding selv inne I Helse Bergen. Og det handler om, det som jeg, når jeg står her I dag, så vet jeg at jeg har laget meg en posisjon I lag med de tilsatte I Helse Bergen. Så det lettere for meg å gå ut til kommunen og si, nå har vi ordnet en del I vår egen organisasjon. Kan det hjelpe oss nå å lage noe som gjør at det blir enda bedre inn- og utskrivningen enn da det har vært tidligere? Da en mye bedre plass å være på enn når jeg gikk rundt på den første runden, og så på plakaterne der det sto at det hadde bare Helse Bergen gjort sånn og sånn, så ville ting vært mye bedre. Og da tenkte jeg, nå skal jeg hjem og rydde. Vi begynte med å si, nå skal jeg bare trykke frem her, for det som vi egentlig begynte med I Helse Bergen, må jeg trykke meg litt frem først, ser det der som står hvor mange ganger pasienter får hjemmesykepleie, det borteste delen der. Det handler om at når vi gikk inn I gode pasientforløp, så handler det om at vi ville se på rett informasjon til rett tid inn I sykehuset. Og det betyr at vi lagt et forbedringsarbeid
som handler om innleggelsesrapport som første melding inn i sykehuset. Sånt? Tradisjonelt sett så er pasienten innlagt først, og så melder vi at pasienten er innlagt, og så begynner dialogen. Men det vi gjorde var at vi jobbet frem, og sånn som sikkert andre har, men at vi kan lage en innleggelsesrapport som blir sendt før en kommer så langt som inn i mottaket. Sånn? For mottaksklinikken sa at pasienten kommer her, vi har ikke noen informasjon om å svare for seg mange ganger på veien inn og ut og opp i sykehuset, før at på en måte, vi får den informasjonen vi trenger fra kommunene. Og husk også at en god utskriving begynner med en god innleggelse. Da tror jeg er liksom sånn, kongstanken for vår del inn og ut av sykehuset. I alle fall så lagde vi et lite prosjekt, som nå er selvfølgelig en prosess. Men da å komme i gang som et prosjekt, som en del av gode pasientforløp, da løftet oss og fikk oss i gang, og så begynte ryddingsarbeidet. Og nå skal vi levere en rapport i disse dager, som går på en del av de tingene vi har gjort, og så er det noe vi ikke har gjort inne i sykehuset. Og da er hva er viktig for deg. Da har vi valgt å ta som en egen del, ikke ta det inn i det store prosjektet vi holder på med, men vi sier at det er så stor diskusjon, det krever så involvering av hele sykehuset, hvis det skal bli en kulturendring og en forståelse og en trygghet for at det ikke er farlig å spørre det spørsmålet. Vårt arbeid skal bare si kort. Vi har klasseromsundervisning. Vi har undervisnings- og fellesmøte med kommunene, der kommunene hjelper oss å komme inn og fortelle til oss i sykehuset hva må det tenke på, og hva informasjon må det dele med oss ute i kommunene. Og så ser dere at det står et samhandlingsseminar. Da samhandlingsseminaret har vi laget i lag med kommunene, og det var en fantastisk dag i Helsebergen med 200 stykker fra kommune og foretak, der vi hadde speed date med da våre avdelinger, noen avdelinger, fikk komme og fortelle fort og kort hva de holdt på med, sånn at kommunene kunne få lov å lære litt om sykehuset. Og de fikk også si hva er viktig for meg, altså som meg som tilsett i mottaksklinikken, at du gjør det. Og det samme fikk kommunene lov til å komme og fortelle. En fantastisk god dag som gjorde at ikke bare mellom kommune og sykehus, men også mellom avdelingene internt i sykehuset, så var det masse læring. De vet ikke alltid hva den andre holder på med inne i sykehuset. Og så har vi, for å si det, altså, når du har så mange sykepleiere og leger som jobber i et sykehus, så er du nødt til å ha et nettverk, sånn at det ikke bare er den entusiastiske personen som får ting til å flyte på en avdeling og tenker forbedring. Det handler om at du må lage et nettverk. Så jeg har jo en stab, seksjonssamhandling, og vi har nå 50 samhandlingskontakter ute i sykehuset, som jeg og en av mine rådgivere følger opp jevnlig. Det handler om en plass der vi kan spre den viktige samhandlingsinformasjonen ut i sykehuset, og så handler det om å få inn igjen de tingene som de tilsetter i sykehuset opplever som utfordrende, som de trenger å få gjort noe med. En veldig, veldig god organisering, og en helt nødvendig organisering. Da skal jeg ikke si så mye om dette her, men jeg har faste møter med alle kommunene, med samhandlingsmøte. Men i stor grad så handler det om å være, altså det å forstå hverandre, forstå kommunen for oss som jobber i sykehuset, og så handler det om dere som jobber i kommunen, må også forstå kompleksiteten i sykehuset. Når jeg var i kommunen selv, så tenkte jeg hvor vanskelig kan det være å informere et sykehus med fire vegger liksom, og avdelingene bortover. En av klinikkene våre har 600 tilsette. Sant? Den største har vel 1300 tilsette. Så jeg sier seg selv at i all ydmykhet når jeg kom inn, så jeg at det var mer komplekst i sykehuset enn da jeg trodde når jeg var i kommunen. Det er litt sånn viktig for meg å si. Da, her så dere den. Så skal vi si. Ja, det vi prøver å si, det er vi har gjort litt ryddearbeid, enten om det er en liten kommune eller et stort sykehus. Så det handler litt om da at en tar det inn til seg, tar det med seg, tar det inn på seg helt ned i tjenestenivå, da vi har gjort i Austrheim. Og når jeg begynte å lede det, så var de godt i gang, og jeg måtte jo spørre, det må fortelle meg, hva har de jobbet med, hva ønsker de at jeg skal bidra med som leder? Og da var de veldig tydelige på, engasjer deg, sørg for at vårt arbeid blir forankret på en god måte.
Og det jo min rolle her som leder, sant? Det finne et system for hvor skal en henvende seg i organisasjonen. Og i vår kommune, som såpass liten, så trengte vi også å sette det inn i et system. Jeg må sørge for at dette arbeidet kommer inn i en plan, at vi får det forankret politisk. Så det på en måte min jobb som leder, og ikke minst at vi tar innspillene videre. Jeg skal gå til Grete Lill, eller inn i organisasjonen og den strukturen vi har etablert, for å formidle det også mine tilsette, sier at vi har behov for. Og ikke minst, og Janne sa til meg, ja, vi har jobbet godt nå, men nå trenger vi å ta det videre, vi trenger å koble fastlegerne bedre på, vi må få dette også til å fungere bedre sammen med sykehusene våre. Sånn at de også ser at her nå har vi på en måte fått etablert en struktur, og vi har en leder som på en måte kan bringe dette videre. Og ikke minst inn i helsefellesskapet. I Helsebergen sitt opptaksområde og helsefellesskap i Bergensområdet, så har jo vi også lagt en struktur som er nesten lik så den som er nasjonal, men vi har valgt å ivareta noe som er et områdeutvalg, før hette det samarbeidsutvalg, for de ulike regionene i opptaksområdet. Sånn at vi har Bergen kommune som er sitt, og så har vi for Voss-området og Nordhordland som jeg selv sitter i, og for Bergensregionen, som da er litt sånn omkringliggende kommuner. Og da at vi har den møtearenaen, tenker jeg er viktig, og det er der vi skal løfte disse erfaringene inn, for å sørge for at vi tar et ansvar i lag, for at vi jobber videre. Og ikke minst tar det inn i disse faglige samarbeidsutvalgene, som vi har etablert nå, knyttet til de fire prioriterte grupperne. Så vil du supplere litt? Ja, jeg har bare lyst til å si noe om det de har sagt om forankring. Mm. Og det er jeg litt sånn stolt over Helsebergen. Eivind Hansen som direktør, han bestemte seg for 5 år siden for at han ville virkelig satse på det med samhandling. Så jeg sitter helt, jeg deler nesten kontor med han, og han har virkelig på en måte satt det virkelig på dagsorden i Helsebergen og sier dette er viktig, dette satser vi på, dette etterspør han. Ny helse- og samhandlingsplan visste jo han kom. Koordinerende enhet er lagt i min seksjon, sant? For det handler jo også om en del koordinering på tvers av kommune og foretak. Og foretaksledelsen også er veldig på dette. Og da at det er forankret tydelig og godt i ledelsen, da tror jeg er veldig viktig. Og så tror jeg det er viktig at vi framsnakker hverandre, vil hverandre vel, og ønsker å få ting til. For da, at når økonomien nå, som det var inne på, både i foretak og kommuner, er mer krevende, så krever det at vi tar vare på de gode samhandlingsstrukturerne, og da grunnlaget som vi forhåpentligvis allerede har bygd godt. Mm. Ja, jeg tror vi sier takk for oss. Tusen takk for oss. Veldig bra. Veldig bra. On time. Da takker vi dere for nok et veldig, veldig godt innlegg. Dette blir jo en skikkelig fest, dette her. Nå har vi lyst til å dele 2 filmer, og da må jeg fort med å si, disse 2 filmene har noen av dere sett før, men de tåler å ses 2 ganger. Gjennom dagen i dag så har det dukket opp gjentagende. Denne var viktig for deg-samtalen. Den er vanskelig å plassere. Den må modnes, og den må finne en form som pasientene forstår, og som treffer i relasjonen. Og da er det kanskje ikke 5 ord i riktig rekkefølge, men det er intensjonene i det helsefremmende arbeidet. Og vi har sett kartlegging av skrøpelige eldre som et verktøy som gjør at man kan gå inn og finne akkurat der, ikke sant? Der, det funksjonsnivået ligger du på i dag. Kanskje vi kan få til forbedring til et litt høyere funksjonsnivå. Jeg tror det er kjempeviktig å tenke for fru Hansen, hvem kan bidra til at hun får den utviklingen, at ikke bare kartlegger, men at vi faktisk får en forbedring av funksjonen. Styrke, helse, mestring og funksjon. Vi skal se Daniel i den første filmen. Og Daniel,
Han skal ut av sykehuset, og han blir møtt med to forskjellige samtaler. Og det er innsiktsbringende. Sitt og tenk, kjenn etter. Hvordan treffer dette kulturen hos oss? Hadde vi hatt Anders Grimsmo her, så hadde han sagt «Dette er kulturendringsarbeid, det tar tid. 6-7 år». Den andre filmen som kommer rett etter Daniel, det er fra Skottland. Det landet som var først på å henge seg på «Hva er viktig for deg-dagen» i 2016, og ble land nummer to som hadde «Hva er viktig for deg-dag». Nå er det over 50 land som har «Hva er viktig for deg-dag». Så Jason Leach fra Skottland skal ta oss med inn i en ny måte å tenke på, ikke bare i sykehus som han snakker inn i, men en ny måte å tenke om vitale tegn, hva vi ser etter. Så, først Daniel. Hei Daniel. Godt du ser ut. Ja, begynner å bli klar til å reise hjem igjen nå, tenker jeg. Ja, men før du skal reise hjem igjen nå, så tenkte jeg å snakke litt med deg om hva du trenger hjelp til nå når du skal hjem igjen. Og vi har nå hatt oss noen samtaler da med de andre ansatte her også, og legen. Og vi har noen tanker om hva du vil trenge hjelp til. Og vi har begynt på en liste her nå med områder da, som vi tenker kanskje du skal få litt hjelp til. Ja. Og blant annet så tenker vi nå for tryggheten din nå når du skal hjem igjen. Du har nå falt noen ganger nå. Og at kanskje du skal få ha en hjemmetjeneste til deg, og vi tenker at kanskje jeg burde ha kommet inn 4 ganger i døgnet nå, i starten. For jeg vet ikke hvor tid han dette, ikke sant? Og at du slipper å bli liggende lenge i hvert fall. Ja. Og så nevnte han det legen at kanskje du skulle hatt et rehabiliteringsopphold også, sånn for å trene deg opp og styrke beina dine litt. Og hvor det med mat og sånn? Det bruker jeg stort sett å lage selv. Ja, og sa også en kollega min her at i kommunen så har det en sånn sentralkjøkken som lager god og næringsrikt mat. Jeg lager sånne bakker da, så du får hjem igjen, og så kan du ha den i mikrobølgeovnen, og det tek 3 minutter, og så er det ferdig. Vi ikke prøver det også da nå i starten, og det er bare å si ifra til hjemmetjenesten hvis du vil ha mindre hjelp, eller mer hjelp, eller ta vekk disse her. Jo, det kunne jo kanskje være bra det. Ja, men da skriver jeg det her med matombringing. Hva som er viktig for deg, Daniel? Det er jo det stort sett å klare meg selv mest mulig hjemme. Ja, klare deg selv mest mulig hjemme. Ja, men det skal jeg notere meg her. Men da tror jeg faktisk at jeg har det jeg trenger, og så skal jeg gi disse her opplysningene da til kommunen. Ja, så har vi en god plan. Ja, greit det. Ja. Ha det bra så lenge. Hei, hei. Hei. Hvor det står til med deg? Jo, det går noe bedre nå. Men jeg er nå litt spent på hvordan det skal gå når jeg skal hjem nå, da. Akkurat jeg tenkte kanskje vi skal snakke litt om hva som er viktig for deg nå når du skal hjem igjen. Passer det nå? Ja. Ja, setter vi ned deg da. Er det noe spesielt du tenker på nå i forhold til det å reise hjem? Ja, jeg lurer jo på hvordan i all verden jeg skal gå når jeg kommer hjem nå, da. Jeg vil jo gjerne klare meg selv, og jeg er veldig glad for å få lov til å bo hjemme. Men jeg er ikke så veldig begeistret å ha en masse fremmede hjelpere inne i huset. Men på den andre siden så er jeg jo også litt engstelig, da, for hvordan dette skal gå i tilfelle jeg skal falle. Ja, det forstår jeg. Ja. Jeg har jo hørt at det er forskjellige hjelpemidler som er tilgjengelige, men
jeg vet ikke hva som kan være godt for meg. Det er litt nytt for meg, og det er litt ukjent. Ja. Men hvis du vil, så kan jeg snakke med kommunen og avtale et møte, for eksempel, der vi kan høre med deg hva utstyr de har, hva hjelpemidler de har. Og kanskje det er mulig å få en ergoterapeut også til å komme hjem igjen til det og finne ut hva som er best for deg hjemme nå. Det høres veldig bra ut, ja. Ja. Er det noe annet du tenker på nå, som er viktig for deg nå? Ja, jeg tenker på dette her, å få lov til å treffe kameratene mine igjen. Tidligere så var det veldig kjekt å møtes en gang i uka på kafé, hvor vi hadde det gøy sammen og pratet sammen og mimret om gamle dager og levert inn felles tippekupong. Det var veldig kjekt sosialt, så jeg lurer nå litt på hvordan dette er mulig igjen. Altså, det ville være veldig kjekt hvis det var vi kan. Er det noe du tenker? Hva som skal til for at du skal få oppleve det igjen? Jo, da må jeg ha hjelp til å komme med dit. Og kanskje kunne fått, jeg vet enkelte av kameratene mine har også fått hjelp til transport. Så hvis jeg kunne fått transporthjelp til å komme til disse treffene våre, så ville det være veldig kjekt. Kanskje vi skal snakke med kommunen om akkurat disse tingene der også? Ja, det ville være veldig kjekt, altså. Ja. Flott. Ja, så bra. Så var det en ting jeg tenkte vi spørte om. Det var forhold til mat og måltid. Er det noe som hjelper deg med det? Ja, det går greit. Jeg har en... Jeg er veldig glad i å lage mat selv, og jeg har en sønn som handler en mat til meg. Og han er veldig opptatt av næringsrik mat, så dette med mat og matlagden, det skal gå greit, det altså. Ja, flott. Har du familie som bor i nærheten, eller? Ja, jeg har faktisk både en sønn og en datter som bor i gangavstand, og de begge ivrige etter å hjelpe en gammel far, så det tror jeg går bra. Det er jo... hans sønn min er jo ivrig etter å... si at jeg skal aktivere meg, da. Det er ikke alltid så enkelt, men han prøver å dra meg ut på tur, og slik at jeg må gå litt grann og få litt utfordring og trene opp motorikken, som man kaller det. Så jeg burde jo, når jeg tenker på hvordan det er gått nå med fall og svimmelhet, så burde jeg jo ha trent meg opp, men jeg er ikke så veldig glad i rehabiliteringsopphold og reise vekk. Jeg vil jo helst gjerne klare meg selv, da. Forstått, er du lyst til å klare det mest mulig hjemme selv, Daniel? Ja. Men hvis det kunne ha kommet noen hjem igjen til deg, da, og hjulpet mitt med egen trening hjemme, sånn at du kan klare det best mulig. Ja. Har det vært en idé? Jo, det er sikkert en kjempegod idé, for da får jeg trent opp både styrke og balanse og denne motorikken som sønnen min snakket om. Så det ville være veldig bra, ja. Ja. Er det noe annet du tenker på nå, som du har lyst til å ta opp nå? Nei, jeg har fått lagt frem det som er viktig for meg, i hvert fall akkurat nå og på nåværende tidspunkt. Så det... Jeg er veldig takknemlig for å få tatt opp dette. Så flott. Ja. Og skulle det dukke opp noen spørsmål eller noen tanker nå etterpå, så må du bare ringe på meg, så skal jeg komme inn. Så ta kontakt med kommunen og jeg da, og formidler disse her tingene til deg. Ja, takk. Det høres greit ut. Det høres veldig bra ut. Ja. Tusen takk. Da har vi en plan. Ja, takk. Ja, greit. Ha det bra. Ja. Ha det bra.
So I'm going to teach you all to be healthcare professionals. I want you to take your left hand, it's interactive. I'm going to take the layer of knuckles that halfway along your hand and place it in the middle of your throat. Then you're going to turn the fingers into the groove of your throat and you're going to feel your heart rate, your pulse, in your neck. You're going to count it for 6 seconds and there's going to be a timer on the big screen. So starting now. Stop. So you now have a number, multiply it by 10, that gives you your heart rate. So some of you will have a 70 or an 80 or a 90. Some of the fit ones amongst you might have a 40 or a 50. Now you're going to do your respiratory rate. Take your left hand again, place it on your chest. You're going to count the number of times you breathe in 15 seconds, starting now. Stop. Multiply that number by 4. You now have your respiratory rate. You're almost a nurse and a doctor. So you now have your own heart rate, your own respiratory rate. You might have a 16, a 20, a 24. You might have a 12. Don't worry if you've got an 8. You're just a bit tired. Vital signs. What we do for you when you come into a hospital, we take your vital signs. We take your heart rate, your respiratory rate. We also do your blood pressure, your temperature, but we thought they might be a little advanced for us to do in a big room like this. I want to talk to you about a new vital sign. A vital sign about compassion, about care. And that vital sign is called what matters to you. I'm going to do that by telling you about Don. Don is in his 70s, and he collapsed at home in Kilmarnock, not far from here on the west coast of Scotland. And he had a life-threatening heart rhythm problem. So he gets admitted to the local hospital, and Victor, his cardiologist, decides with him that he requires a defibrillator inserted into his heart. And that defibrillator will, for the rest of his life, shock his heart back into the correct rhythm, and he'll live a happy and long life. Unfortunately, there's a little bit of a delay for Victor to arrange that defibrillator procedure, and Don decides he wants to leave. So he tries to sign himself out of hospital, and Victor is called, and he goes to see Don. And he sits beside him, and he has a what matters to you conversation. And it turns out that what mattered to Don were his fuchsias. Now, Victor didn't know what a fuchsia was. So he spent some time getting to know Don and hearing from Don about how important his fuchsias were. They were his life. They were what he did. He pruned them, and he watered them, and he looked after them, and he entered competitions with them. They were more important to Don than life itself. So Victor, being slightly more imaginative, thought, let's try and bring the fuchsias to Don, rather than Don to the fuchsias. So that's exactly what he did. They got a van with the pots of Don's fuchsias, and they brought them to the hospital. And Don could go trim, prune, water the fuchsias in the car park of the hospital. They inserted his defibrillator, he did well, he was discharged and went back. You see the difference between the heart rate measurement, the respiratory rate measurement, and the what matters to you. So we have started to spread this around Scotland's hospitals. Jennifer Rogers, who was Nurse of the Year in 2014 in the National Health Service here, started this work in children's hospitals. This is Paige, Paige's 6. When she was admitted to hospital, like all the children in Scotland now, she was given a What Matters to You poster to complete. And this is Paige's What Matters to You. It doesn't include, please give me my chemotherapy on time. That's not what they write. They write, I like it when the nurses are nice and friendly. I like it when my mum and dad get to stay with me. I like it when my ridiculously large Simba Teddy is with me all the time. And strangely for a 6-year-old, Paige also writes, I like it when the teacher comes. Slightly odd. We've also spread it not far from that children's hospital
just down the road from here. We've also spread it to some care of the elderly units. And Geraldine Marsh, who's a senior nurse in that unit, started to use it for really confused and cognitively impaired adults. And one of those adults was a lady called Rose. Rose was in her late 80s. She had dementia. She was very confused, very agitated, got up from the bed a lot, fell over. So that's a very complex thing to deal with in a hospital ward. So you put the sides of the bed up, so you trap the patient in. You put a nurse beside the bed so that they have one-to-one nursing. That's a very complex thing to do in a very busy care of the elderly ward. Rose didn't get many visitors. She didn't have many family alive. But one day, a niece came to visit. And that niece sat beside her, and one of the nurses had a "what matters to you" conversation with her. And the niece said, "Well, it's a bit of a surprise that she doesn't have her rosary with her, because that's what matters to her." And they took the rosary out of the drawer, because it had been put in the drawer by the infection control police, keeping the place tidy. And they gave the rosary beads to Rose. And two things happened. The first thing that happened was that Rose calmed down. She didn't get up during the night. They could take the side of the beds down. She wasn't agitated anymore. They could move the nurse who had been one-to-one beside her. And everything was much, much calmer. She was much happier. But the second magic thing that happened was that people started to stop. So we put notices now above the beds where it says, "What matters to me is my rosary beads." And people would stop and sit beside Rose, complete strangers. Other visitors for other families would come and sit and do her rosary with her. She had become a human being. We'd learned something about Rose rather than about the frail elderly lady with dementia in the bed. So what would my "what matters to me" look like? So this is my 3-week stay in an acute hospital. This is what I would fill in if I put it above my bed. So I would want my family and friends to visit whenever I want, not when they wanted. You see the subtle... you see the subtle difference? Some of them are here, so I should be slightly cautious. I want Wi-Fi available. I want my electronics available. I don't want you to keep anything from me, so I always want to be involved in the conversations. I want to stay connected to work. Oddly, I get more anxious if I'm not connected to this job I do, and maybe a little aspirational for the National Health Service. I'd like a cappuccino for breakfast and an espresso after dinner. So we can't promise everything, but we'll do our very best. So I wonder what your "what matters to you" would be. What, could you take a moment, if you're a healthcare worker, a teacher, a social worker, an artist, somebody who works with others, maybe you're an entrepreneur with a company, could you take a moment to ask somebody, a user, a co-worker, somebody who works for you, what matters to them? It's started in health, we're now spreading it to education, to early years environments, other places. And it has begun to spread throughout the world. We now have 10 countries taking part in "What Matters to You," from Brazil to Norway to Canada. And in Alaska, they've taken it enormously seriously. The most people-centered healthcare system in the world, would you believe, is in Alaska. It treats the native Alaskans. I had the privilege to visit it in June last year. Now, when I was introduced here, you heard I was Jason Leach. I was the National Clinical Director of the health service, and I had this and that professionally. When you're in Alaska, that's not how you're introduced. You get taught to introduce yourself differently. So in Alaska, I'm Jason. I'm married to Lynn. My sister's called Vanessa. I've got a mum and dad called Jim and Irene who happen to be in Athens on a cruise today, which is making me slightly jealous. And I like the Boston Red Sox and going to the movies. When I'm at work, I'm the National Clinical Director of the National Health Service. Do you see the difference? Do you know me a little bit more than you knew me before? That's what "What Matters to You" is about. It's about compassion and care within our health system and our other systems. Let me take you back to Don. You heard that Don left the hospital, had his defibrillator inserted, did well. Well, the end of the story is that Don entered Scotland's five-inch pot fuchsia competition. Well, who knew there even was one? And the wonderful news is that Don won it. And if there hadn't been a "What Matters to You" conversation with Don,
he would probably have died. That's the importance of the What Matters to You conversation. Thank you very much for listening. Disse filmene vil dere få lenke til sammen med presentasjonene fra denne dagen på den mailen som dere har registrert dere på I forhold til konferansen. Så her det mulig å bruke det. Og så et lite tips hvis dere synes noe av skotsk var litt krevende. Hvis dere beveger pila ned til høyre på linja på TED-talken på YouTube, så det mulig å velge språk. Og det ikke norsk, men I hvert fall engelsk, så det kan leses I tillegg. Det har hele tiden I dag vært en oppmerksomhet på at det to intervensjoner som passer godt inn I tiden, og som stemmer med det vi står overfor av utfordringer. Og så det jo så utrolig viktig at når vi tenker forbedring, så tenker vi drift, og vi tenker hvordan kan forbedringsarbeidet vedvare. Jeg ble litt satt av den der sjekklista som de målte på, som var på null. Det klart det kjempeviktig at vi ikke bare nå introduserer verktøy, men at vi klarer å ta I bruk kvalitetsforbedring, sånn at det med på å endre driften vår. Og det må helt ned ut I organisasjonen. Og det skal vi høre om nå fra en god presentatør, Jason Leach, til en annen. Der satte jeg deg inn I klassen, Hege. POD, førsteamanuensis, organisasjon og ledelse, HSL-fakultetet, Universitetet I Tromsø, og leder for nettopp kontinuerlig forbedringsarbeid ved UNN helseforetak. Vi gleder oss til å høre deg runde av dagen, det vil si Det skal egentlig Sigrid og jeg gjøre helt til slutt. Da. Men det siste faglige bidraget, det det du som gir oss. Vær så god. Takk for det. Da kan man klappe for meg også. Ja, come on. Bra. Ja, da startet vi dagen med et sånn kulturelt innslag fra nord. Og så, hun var ikke helt fra nord, men hun hadde sine røtter I nord. Og så får jeg avslutte fra nord, men det ikke like... Ikke fullt så like flink å synge, eller ikke så kulturell. Men jeg kan være litt artig. Litt artig, ja. Jeg kan starte med en liten sånn røverhistorie som jeg har tenkt på I dag. Jeg vet ikke om den artig, vi kan prøve. Jeg har jo en doktorgrad, og så var jeg I Lofoten på slektstreff, og så sier han onkel Arnung, han heter faktisk Arnung, det bare to som heter Arnung, tror jeg, I Norge, men onkel Arnung heter, så onkel Arnung leksiker på Hurtigruta. Ja, så spør han hva han driver på med, og så sier jeg hva han driver på med, så sier han, tror du smart du sitter med nasen I bok? så det tenkte jeg at dere kunne tenke på når jeg snakker I dag, om tror du smart du sitter med nasen I bok? For det har jeg jo gjort. Jeg har jobbet på UNN I mange, mange år, Og som en del av at jeg jobbet med forbedringsarbeid der, så tok jeg en doktorgrad på universitetet for å bli litt smartere. Og så vet jo dere, og det har jeg fått bekreftet I dag når jeg har hørt på dere, at man, det jo I de her settingene man blir smart. Både når man får bekreftet, det veldig deilig å få bekreftet, ja, det der har jeg jo skjønt, det mener jeg også. Men også å lære noe nytt. Så jeg veldig takknemlig for denne dagen. Jeg har suttet par, det var veldig artig å høre på mange av dere. Så I dag skal jeg bli smart. Skal se om dere blir litt smart også. Jeg tok med denne figuren. Dere har jo sett den før, men den durabelig god. Fordi at det her vi støter på hele tiden. Og flere av de jeg snakket med deg har sagt at vi vet jo at det som skal til. Vi vet jo hvor det bytter. Dere har sagt at det ikke sant, drift fremst I panna... Det koker ned til ledelse, det her vet vi jo. Og så var det noen som sa, hvorfor gjør vi ikke det da? Hvorfor strander det likevel på implementering? Og hvorfor strander det på, apropos hun som fant at sjekklista ble fulgt I null tilfeller. Ja. Og hvorfor får vi det ikke til å vare? Hvorfor går vi tilbake til gammel praksis? Hvorfor sprer det seg ikke?
Hvorfor er det ikke ringer i vann? Altså, hva er det som er så innmari vanskelig med noe vi synes er så bra? Det er det store spørsmålet, det er det som har gjort meg nysgjerrig. Og det er derfor jeg har hatt nasen i bok, samtidig som at jeg har praksis hver dag der jeg jobber på sykehuset i Troms. Så julet er knallgodt, fordi at vi har drift i panna. Og vi fær rundt med det firkantet hjulet og har ikke tid til å bytte til det runde, flotte PDSA-hjulet som vi vil at folk skal bruke. Og det blir ikke mindre heller. Hadde det bare vært en overgang, men det blir nesten mer og mer krav i forhold til drift og effektivitet. Og hvis dere følger med litt, og det gjør dere jo, så ser dere jo at det som har kommet til Nord-Norge nå, den her tsunamien av tøff drift på sykehus, den kan dere ikke bare tenke, ja, det er noe de der oppe i Nord-Norge, for det er jo ikke det. Det er bare startet et sted der vi har mest rural befolkning, flest eldre, færrest unge. Altså, det her kommer til dere, det kommer deres vei også. Det er bare startet et sted, og det starter der det bor færrest. Så det blir tøft det her. Men det er mulig, og vi må jo. Jeg starter også med den her. Som jeg har skumlest, veldig skumlest bare, i helga. De her tre punktene som kommisjonen, eller som meldingen tar opp, mangel på personell, for dårlig sammenheng mellom tjenestene, og ikke likeverdig fordelte tjenester. Det er jo det her som er bakteppet for det vi brenner for å drive på med gode pasientforløp. Og de utfordringene kjenner vi på kroppen, noen mer enn andre, men har du ikke kjent dem enda, så kommer de snart. Og så var det den her da. Det er den punktet som Sigrid ikke gula ut, som et som var ikke viktig, men som omfattet det vi sysler med, men som vi absolutt sysler med, og over alt det andre, som er den her biten som går på pasient- og brukersikkerhet. Og det jeg likte veldig godt med modellen de har lagd, eller det rammeverket de har lagd, det er jo at det dere har sagt i dag, og det dere har erfart og sagt til meg at dere har erfart, det er jo her. Det er jo innenfor de her virkemidlene, ikke sant? Hva er det vi trenger for å få det her forbedringshjulet til å rulle og få de gode pasientforløpene til å vare? Og i hvert eneste innlegg i dag så har det vært ledelse og ledelse og ledelse, ikke sant? Så hvis dere leser den meldingen grundig, så vil dere se at jeg synes hovedknaggen er vi må satse på lederne. Det er lederne som ikke bare må si at ja, jeg synes det er flott at du sysler med det du sysler med der borte, litt som forbedring. Men lederen sier, nei, jeg er den fremste forbedringsagenten her på bedriften, det er meg. Og jeg kan til med de verktøyene her. Ja. Det tenker jeg. Ledelse, arbeidsmiljø, det her å koble kvalitetsarbeidet og arbeidsmiljø er alfa og omega, apropos rekruttere og stabilisere. Også pårørende involvering, det har vi akkurat fått gode filmer på. Forbedringskompetanse, det er jo tjukt av det i dette rommet. Det må vi bare fortsette med, og våre ledere skal nå bli pålagt og bli de ivrigste forbedringsagentene og kunne vært i han. Og det er jeg så glad for. Og senest i forrige uka så underviste jeg 20 avdelingsledere på UNN 2 dager i verktøy. Og de bare satt seg tilbake og tenkte, det her skal ikke jeg, det er ikke jeg som skal. Jo, det er jo du som skal. Hvis ikke du skal, hvem skal da? Ja. Så forbedringskompetanse, det jeg skal snakke litt om, som jeg også er glad for å ha kommet inn, det er implementeringsforskning. Det er jo faktisk evidens, altså vi er jo evidensbasert også når vi skal implementere. Det er ikke noe som går av seg selv. Men det har vi forholdt oss til lenge, som om det var tryllestøv, noe som går av seg selv, noe de gjør der borte. Nå har vi kjørt en pilot, nå har vi hatt et prosjekt, nå kjører vi. Og legg merke til de private selskapene som kommer inn og skal prøve å selge dere type sånn fancy nye måter å jobbe med forbedring på. De tar jo den lille kofferten sin og går når du skal implementere. Det heter overlevere i linja, heter det. Ja. Det er veldig interessant, for da arbeidet startet, det her vet jo dere, og det vet jo jeg, så nå får dere bare bekreftet det dere allerede vet. Ja, også måling, digitalisering. Har dere jo også snakket om i dag, og det vet vi jo er forskjellen på å gjøre en liten sånn artig ting, og det å få varig endring.
Så det er noe veldig bra og lovende med denne stortingsmeldingen, som lover godt for det vi driver på med, og fortsettelsen. Så apropos hun som startet med, hun sa til oss i sted at det var null måloppnåelse på en sånn sjekkliste. Jeg har jo også gått de pasientforløpene vi har jobbet med på UNN har jeg gått etter i sømmene, og fant jo at en av tre av dem sto seg over tid, to av tre koker bort i kålen. Så kunne vi godt hatt en diskusjon på om det er bra eller dårlig med en av tre, men det er i hvert fall et faktum. Det er noe, men jeg skulle kanskje ønske det var litt mer. Og går man og ser andre plasser enn i Nord-Norge, går man til internasjonal helsetjenesteforskning, akkurat det samme. Det er der det ligger. 30%, 33%, 35% lykkes, står seg over tid. Resten blir borte. Implementeres ikke, eller blir bare en liten sånn fling. Eller. Ja. Og så kan man jo spørre om det er så farlig da. Kan vi ikke liksom ha det litt artig da, driv med litt sånn kvalitetsarbeid og en liten sånn trappet læringsnettverk og bo på hotell. Og, ja, det kan være koselig det da. Men det her vet dere igjen tilbake til hva den stortingsmeldingen startet med. Det er jo enorme utfordringer vi står overfor. Det er så stort gap mellom de tjenestene vi leverer og det top-notch vi kunne levert, at det er nesten litt nifst. Og hvis man tar inn av seg de ordene som robust helsetjeneste, bærekraftig helsetjeneste, det er jo fordi at vi må redusere det gapet. Vi må levere gode tjenester uten å få så innmari mer ressurser. I hvert fall ikke få så mye mer personell. Så kan vi jo være teknologioptimister og tenke at det her kommer til å gå bra med en dings eller en app eller roboter eller kunstig intelligens. Men det gapet er jo der. Så jeg tenker, og gapet skal være det på et vis. Altså, det tar jo tid. Det tar 17 år å få gode ting implementert og sånn. Det tar litt tid, men gapet skal ikke være større enn det må være. Og vi som jobber med forbedring og kvalitet kan være med å redusere det gapet gjennom de her inkrementelle små endringene som vi er med på, at vi hele tiden forbedrer den tjenesten vi er en del av. Jeg tenker, vi kan det, vi vet det, og vi gjør det. Så her har vi en viktig oppgave til å i hvert fall holde det gapet så lite som vi kan. Så sa jeg jo at vi skulle inn på implementering. Dette er jo min, ikke kjepphest, men jeg er veldig opptatt av implementering. Jeg har sett så mye gode tiltak gå til spille, og sett at så mye går tilbake til gammel praksis, og jobbet så mye med motstand, og ja, brukt opp masse direktører har jeg gjort der, så de kom og gå, så gammel jeg ble. Så jeg vil liksom at vi skal bli gode på implementering. Jeg vil vi skal ha samme holdning til implementering som vi har til utprøving av medisiner, eller annet, altså innenfor pleien, eller i prøvetakinga. Jeg vil vi skal være like evidensbasert når vi implementerer, som når vi gjør noe annet i sykehuset. Og det finnes jo forskning, det finnes fag, det finnes folk som er kjempegode på implementering, så la oss inkorporere den vitenskapen i det vi gjør. Og jeg er ikke ekspert på implementering, men jeg har lest meg litt opp og skjønt litt av det, og det som i hvert fall viser seg som en god melding for folk som har forbedringskunnskap, det er jo at implementeringskunnskapen eller implementeringsmodellen som virker er det samme som forbedringsmodellen som vi er så glad i. Så hvis vi hadde gjort PDSA, ikke bare sagt at vi gjør det, men at vi gjorde det, at vi sluttet bare planlegge og gjennomføre, men at vi virkelig evaluerte og korrigerte, så er vi på veldig god vei for å bli sykt god på å implementere og lykkes med det. Hvis vi i tillegg starter med spørsmålet, har vi et problem? Forstår vi problemet? Forstår de andre problemet? Er de enige med meg? Har vi noen kunnskap om hvor vi er? Hvor vi skal, kan vi måle det før vi begynner med de her tiltakene. Hvis vi følger modellen, så er vi, da kan vi slippe å lese en svær bok om implementering, for at da har vi skjønt det. Så det er ikke vanskelig heller, men vi gjør det altså ikke. Og dette er du har forsket på, for vi tror jo vi gjør det. Men vi gjør det faktisk ikke hvis vi forsker på oss selv. Vi er veldig mye å vase her mellom planlegging og gjennomføring hele tiden. Og når det ikke virker, eller hvis vi helt tatt spør oss selv om det virker, og hvis det da ikke virker, så nei, men da prøver vi noe annet. Eller vi prøver en gang til. Altså med akkurat det samme. Ja, hvorfor det da? Er ikke det rart?
Er det bare jeg som jobber en plass der vi prøver igjen med akkurat det samme? Det var noen der bak som gjør det. Det var bra. Det er noen andre enn UNN som gjør det. Men det jeg tuller litt, men det er jo forsket på at vi er kjempedårlige på å evaluere. Og spørre oss selv, hva var det vi egentlig skulle? Hva var det egentlig som skulle skje? Er vi fornøyd med det? Hva er det med vår strategi som gjorde at det ikke helt ble som vi tenkte, skal vi justere? Ja. Så nøkkelen er småskalatest, nøkkelen er denne modellen. Da er vi faktisk kommet veldig langt på implementering. Men da må vi gjøre det. Ja. Så de som har hørt meg før har sett denne litteraturgjennomgangen før. Jeg skal selvfølgelig ikke gå gjennom hele litteraturgjennomgangen. Det er tre viktige funn som jeg ikke skal snakke mer om i dag, men som er viktige likevel. Når man gjør store litteraturgjennomganger på hvorfor vi sliter med implementering, så sier forskerne at det er tre ting vi vet for lite om. Det ene er strategi. Hva er strategien din for at noe skal virke? Hvordan har du tenkt å komme deg fra dagens tilstand til resultatet via det tiltaket du har valgt? Der jeg jobber så har vi jo stort fokus for eksempel på fristbrudd. Vi skal få ned fristbrudd. Og vi vet nøyaktig hva tiltaket er for å få ned fristbrudd. Ja, da skal vi rydde i noen liste, for eksempel. Men hva er det som skal skje da? Skjønner dere poenget mitt? Ved å rydde i liste skal vi få mindre fristbrudd. Ja, hva er den sammenhengen da? Hvordan skal dette gjøres? Hvordan skal det virke? Hvor mye skal det virke? Så den strategien må man ha. Man må tenke som en forsker. Skal du småskalateste, må du tenke som en forsker. Hva er hypotesen din? Hva forventer du at skal skje? Det andre vi vet lite om, det er liksom hvor vi skal implementere. Og det her er jo sånn statsvitenskaps innfallsvinkel på implementering. Men hvordan ser det ut der du skal gjøre noe? Er kollegiet ditt klar? Er sjefen din klar? Har du målinger? Har du infrastruktur? Er det 18 andre ting som foregår samtidig? Som det er overload? Altså, hvordan ser organisasjonen ut der du skal gjøre noe? Er organisasjonen din klar? Dette kan vi måle. Dette kan vi undersøke. Vi kan ta pulsen på organisasjonen vi skal inn i før vi går i gang. Og det er kanskje et veldig godt tips. Ja, se deg rundt. Og spør, oppfatter du problemet som jeg gjør det? Eller er det bare jeg som synes at det er kjempeviktig det her? Ja. Er de andre klar? Eller er det bare jeg som er overklar? Det var nummer to. Og den tredje tingen vi vet lite om, det er hva vi skal implementere. Og dette har jeg også hørt flere ganger i dag. Passer denne ideen inn hos oss? Helseplattformen, passer den inn på Sankt Olav? Er den oversatt? Er den knødd til sånn at det går an å ta i bruk der? Global Trigger Tool. Har vi tro på det her? Kan vi kalle det for det? Eller skal vi kalle det for noe nordnorskt for å få ta det i bruk? Så man må tenke om man har... Man kan ikke bare gå og komme med en idé i veska som man har hentet et annet sted og sier, nå skal vi gjøre det her hos oss, for de gjør det i Bodø. Dette er kjempelurt. Nå kjører vi. Man må oversette det, man må passe der vi bor, og det må i tillegg være en god idé. Er det en god idé? Er det realistisk? Er det smart? Så det er den tredje da. Så de tre tingene vi vet for lite om, som vi må spørre oss selv før vi går i gang, det er altså om du har en hypotese om hva som skal skje, og har du en organisasjon som er klar, og har du en god idé? Veldig lurt å gjøre det før du går i gang, for da slipper du å bli av de der 60-70% som ikke lykkes. Og så reduserer man jo motstand. Så det som har fascinert meg kjempemye, og det her håper jeg nå at det ikke bare er et sånn erfaring jeg har, det er jo, hvorfor får vi bare sånne små øyne av forbedring? Hvorfor sprer de seg ikke? Er det bare meg? Har dere sånne små øyne av forbedring der dere jobber? Ja, eller noen her i hvert fall. Ja. På Sørlandet så har de små øyne forbedring. Ja. Men det er fascinerende at man ikke bare kan forutsette at dette sprer seg av seg selv. Det er igjen den samme moralen som jeg hadde i sted. Det skjer altså ikke av seg selv. Det er ikke sånn at avdeling B tenker, å gud, de er flinke på avdeling A. Vi gjør sånn som dem, så blir vi også råflinke. Det er ikke sånn. Det kan være naboavdelinger som jobber vidt forskjellig i samme sykehus. Akuttpost A, akuttpost B. Vitt forskjellig. Det er veldig rart. Den sprer seg ikke av seg selv. Og hvorfor er det sånn?
Og det her er helt sånn opplagt, og det snakker vi alt for lite om, apropos den der nasjonale planen vi startet med i dag. De snakker veldig lite om mennesker. Dere må lese den en gang til og se. De snakker så lite om mennesker, hvordan vi skal få mennesker med, bevege mennesker, at det handler om mennesker. Det er litt, nesten litt sånn at når vi skal få endringer til å skje, og vi skal svare på utfordringen, så er det så instrumentelt, eller jeg bruker å si det er akkurat som vi skal installere noe og ikke implementere. Men vi skal jo ikke installere, vi skal jo implementere, og skal du implementere må vi jo ha med menneskene. Jeg tror det er kjempeviktig å lære seg organisasjonspsykologi og trene på motstand, hvordan du skal håndtere motstand, og at det er naturlig med motstand, og hvordan du skal jobbe med motivasjon. De her menneskene her må du ha med. Endring er jo kollektiv. Ikke sant? Det er kollektiv atferdsendring og holdningsendring, så de her må være med. Og igjen en sånn glad budskap for at jeg ikke bare skal være, stå her oppe og bjeffe, så tok jeg med den fra Rogers, som ser på hvordan gode ideer sprer seg. Han har jo sagt veldig mye klokt og har mange fine figurer. Denne har dere sikkert sett. Og det det handler om, det er jo hvordan man går fra de her innovatørene og de ivrige endringsagentene her, til å få med det her store fellesskapet her, den her, de pragmatikerne. For det forskningen viser at hvis du får med pragmatikerne, så trenger du ikke være så innmari bekymret, for etter nølerne skal du ikke bry deg så mye om, men de her, de konservative, for de følger faktisk etter når det blir ny praksis. Så det er de her du må bry deg om, det er de pragmatikerne. Og hva er det som gjør at du får pragmatikerne med deg på laget? Hva er det som gjør at de går over til de siden? For du er jo her. Jeg tror nesten alle her inne er her på den der innovatørbiten. Synes det er artig med noe nytt. Få med dem. Hvordan får du med dem? Jo, de trenger sosialt bevis. De trenger at det blir dokumentert at noe virker et annet sted. Så hvis du kjører en PDSA, ikke sant, småskala endring i en plass, får dokumentert og bevist at det virker, så lar de seg overbevise. Så de vil ha sånn social proof. Og det er også en god nyhet for oss å drive på med forbedring, for at det er jo den måten vi jobber på. Vi sprer jo ikke ting stort og masse på en gang. Vi prøver jo å starte et sted. Skal jeg hoppe over litt, tror jeg. Og så skal jeg snakke om det å holde fast. Så når det gjaldt spredning, så var egentlig det var egentlig budskapet mitt der, var egentlig at vi skal gjøre akkurat det vi har lært når vi leser i forbedringsguiden, eller er på læringsnettverk, og bruker forbedringsmodellen. For å holde fast, som er det andre vanskelige tingen når man skal få gode pasientforløp til å spre seg og stå seg over tid, så er det jo å ikke få det hjulet til å rulle tilbake til gammel praksis. For vi trives jo veldig godt med gammel praksis. Vi trives jo veldig godt med rutinene, å være der vi er. Det er faktisk et ganske godt sted å være. Endring er litt sånn, ja. Hvordan får vi den til å ikke rulle tilbake? Jo, vi må ha noen sånne kiler. Vi må sette noen kiler sånn at det ikke ruller tilbake. Og for oss som jobber i kommunehelsetjenesten og på sykehusene, så har vi faktisk ganske mye erfaring med hva sånne kiler er. For det er for eksempel de her sjekklisten. Det er nettopp sånne ting. Det er prosedyrer, rutiner, sjekkliste, simuleringer. Altså, vi har metodene som kan sette inn kilene, vi har jo skjønt det, men vi må følge opp de for at ikke ballen skal rulle tilbake. Så det er tips nummer to. Den her har jeg hentet, dere skal ikke måtte, vi skal ikke gå gjennom den en gang, men jeg hentet den i den her IHI white paper som heter Sustain and Improvement, som er hvordan får du ting til å vare. De har en kjempefint drivdiagram som dere kan gå hjem og plukke opp i det white paperet på hva kilene er. Hvordan må du tenke hvis du skal få systemisk perspektiv på pasientforløpsarbeidet ditt, sånn at de ikke sklir ut over tid. Og igjen, varig forbedring er ledere. Ledere tilrettelegger for å følge opp forbedring, akkurat som alle vi har sagt i dag. Innenfor det her vilkåret for at vi skal få varig endring, så er det kontrollsystemet, altså avvikssystem, den type ting. Det er ledelse, de her som skal etterspørre og applaudere, og det er den kulturbiten som lederne også har et stort ansvar for. Og så kommer de kilen. Dette er en stor meny av kile dere kan velge mellom for å sette inn
for at denne ballen ikke skal rulle tilbake. Så det her er det sånn, gå hjem og lese hvis dere synes det var interessant. Jeg tror det her er kjempenyttig for å ikke kaste bort masse godt endringsarbeid som vi har gjort. Så moralen er, eller budskapet mitt er, at gode pasientforløp ikke sprer seg som ringer i vann. Det går ikke av seg selv. Og gode pasientforløp overlever ikke utenfor systemet. Så vi må ha den der systemiske tilnærmingen til det. Sikrer vi det? Altså rigger vi for endring organisatorisk? Lager vi systemene? Og sørger vi for å spre gode eksempler gjennom å bruke forbedringsmodellen og den måten vi jobber på, så har vi mye større sannsynlighet for å lykkes. Kjepphest til slutt. Hva er det vi kan, og hva er det vi ikke kan? Hva er det jeg tror må til? Og det var det jeg så at jeg en gang leste denne stortingsmeldingen. Har de skjønt at forbedringskunnskap er et fag? Har de skjønt at det vi driver på med ikke er noe sånn artig på siden av, eller noe tryllestøv, eller noe sånn der vi driver på med der borte, at dette er fag? Er det inkorporert i sykehus- og kommunedrift? I tillegg til profesjonskunnskapene våre, så må vi ha systemkunnskap, vi må kunne hva variasjonen er og hva vi skal gjøre med den. Vi må kunne litt psykologi og hele den forbedringsmetodikken. Så det var, tror jeg, siste. Og så reklame for nettsiden vår, da. Det kan jeg si da. At hvis dere er ute etter flere verktøy, så har vi masse små filmer og verktøy og sånn på nettsiden tun. Da, takk for meg. Tusen takk, Hege, for en veldig, veldig fin faglig avrunding. Vi skal knytte noen få ord til takk for i dag og vel hjem. Og et par bilder. Og et par bilder. Og dette kjenner dere igjen. Vi har vist dette flere ganger fra Rogaland, som oppsummerte hvor henne er det etter gjennomført læringsnettverk. Og de sier altså at selv om læringsnettverksperioden er forbi og avsluttet, så fortsetter det likevel arbeidet. Og det har vi hørt flere her i dag som har snakket om hvordan gjør vi det? Hvordan er det vi kan komme videre? En ting som Rogaland har vært opptatt av, det er å faktisk implementere arbeidet med gode pasientforløp inn i planverket sitt. Og det er veldig vesentlig i seg selv. Og samtidig så er det at de jobber med holdningsendring og kultur, som du har vært inne på, Anders. Og ikke bare hos de ansatte, men hos innbyggere. Vi i forbindelse med denne perioden så har Kristin her kikket litt på hvordan ser det ut da, i kommunedelplaner og andre planer. Det viser seg altså at det er 67 kommuner som i helse- og omsorgsplanen har nevnt at de jobber med pasientforløp. Hva er viktig for deg? Så det er deres forankring for å ramme det inn i sin hverdag. Så har vi hørt Agder og Telemark og flere, og vi er altså da på rundtur nå, tar kontakt med alle læringsnettverkene. Og det er flere som er i gang og planlegger en videreføring, som de faktisk startet med før vi liksom egentlig hadde fått snudd dere rundt. De begynte å mase rundt forbi og ville ha litt støtte og hjelp. Og det er akkurat det vi legger opp til på veien videre. Med oppgradering av nettsider, med verktøy og metode som kan være godt egnet til bruk, og så ikke minst støtte og hjelp i forhold til veien videre. Sånn som eksempelvis Telemark snakker om, når de skal ha inspirasjonsdag og nytt læringsnettverk, så planlegger vi sammen.
Men det aller viktigste det er å faktisk ha en plan selv. Og planlegge aktiviteten selv, sånn at den faktisk eier det og kan planlegge og se for hvilke muligheter det faktisk er lokalt. Men jeg tok med dette bildet i forhold til helsefellesskap, for det at nå sa Hege akkurat at det gjelder på en måte å forankre og sette det inn i et system. Ja, det gjør det. Helsefellesskap er et system. Den knutepunktet som er mest naturlig, det er jo disse kliniske samarbeidsutvalgene. Og knytter det opp til det nivået i helsefellesskapene. Og så legger det inn i en større plan der kommuner og sykehus skal jobbe sammen. Og KS har begynt å jobbe ganske mye med helsefellesskap, og vi har jo en samarbeidsavtale og hatt det nå i etableringsfasen. Og nå jobber regjeringen og KS med å fornye den samarbeidsavtalen og justere inn i forhold til ny nasjonal helse- og samhandlingsplan. Så det driver vi å sysle med. Og så har vi da et nasjonalt nettverk, en dialogarena som de regionale helseforetakene og KS møtes på et par ganger i halvåret for å diskutere hvilke utfordringer og hvilke muligheter ser vi at vi kan samarbeide om. Og KS i vår helse- og velferdsavdeling og KS i regionen har jo en faggruppe som er knyttet seg i forhold til oppfølging på helsefellesskap. Og så er det sånn at rundt forbi i landet så er det etter hvert blitt ganske mange funksjoner, stillinger, hva du kan kalle det hva du vil, samhandlingskoordinator, samhandlingssjefer, ledere, ditt og datt, som jobber for å prøve å støtte opp under den gode samhandlingen. Og etter hvert så var det en del samhandlingskoordinatorer i kommunene som tok kontakt med oss i KS. Og det viser seg at nå er det jo rundt 50 samhandlingskoordinatorer i forskjellige kommuner i landet som sa at vi vil gjerne ha hjelp til å diskutere utfordringer. Ting som vi kan prøve å jobbe med for å få ting til å gå litt bedre. Og en av dem det er for eksempel representasjon i helsefellesskapene. Altså når man har på Innlandet 42 kommuner som skal representere inn i et helsefellesskap, der det er 4 sykehuslokasjoner, ja, hvordan skal man få det til å gå ihop da? Og det er jo en interessant, si det diplomatisk interessant, kan vi kalle det. Ja, det er interessant. Ja, ja. Men i alle fall, det kan komme mye bra ut av det. Tilsvarende så fikk vi en del henvendelser, og det gjorde helsedirektoratet og legeforeningen fra fastlegen. Og deres representasjon inn i helsefellesskapene. For det var ikke ukomplisert. Hvordan skal en fastlege representere mange kommuner? Altså, de er en del av den kommunale legetjenesten. Hvordan skal de få det til å gå ihop? Det var ikke så lett. Så vi har begynt med et digitalt nettverk for å bidra inn i den diskusjonen der. Og så nevner jeg jo Nasjonal helsekonferanse som er nå 15. mars. Og da er det fortsatt mulig å melde seg på. Og dere får ta til og med hjelp til det, fordi at dere får en mail etter denne samlingen. Ikke bare dere i salen, men dere på nett. Alle sammen som er påmeldt får en mail og kan melde dere på fortsatt. 15. mars, jeg tror det blir ganske interessant program der også. Og så er det selve videre utviklingen av gode pasientforløp, fordi at vi er så heldige at vi har fått midler fra departementet, og det skal vi fortsette å jobbe med i en ny periode som kommer til å strekke seg fram i samme periode som den nye nasjonale helse- og samhandlingsplanen er planlagt så langt. Så får vi nå se hvordan ting utvikler seg etter hvert. Det var jo ikke så det verste, altså. Jeg synes det var litt av hvert, jeg. Men det viktigste, det er jo de planene dere legger for videreutvikling av god pasientforløp lokalt. Se på mulighetene dere har.
Den første filmen som vi så her, synes jeg er veldig interessant. Hvem hadde laget den? Det var faktisk USOT i Møre og Romsdal. Og hvem var disse skuespillerne da? Det var altså en av de som jobbet, en sykepleier fra USOT. Og så var det pasienten selv. Og hvem var det? Det var en geriater som spilte pasient. Som de to sitter i samme ressursgruppe som vi samarbeider med når vi hadde læringsnettverk i Møre og Romsdal. Altså det har de laget for å bruke det i sitt arbeid på veien videre. Jeg synes det er kjempemorsomt. Synes du det, det var morsomt? Jeg synes den er kjempegod. Jeg synes begge de to filmene er veldig, veldig gode. Ja, jeg synes det er skikkelig lærerikt. Ja, morsomt. Ja. Jeg har lyst til å si en ting til, og det er at når dere nå har latt dere forhåpentligvis inspirere gjennom denne dagen, prøv å ta det inn i forbedringsteam, og tenk litt grann, hvordan kan vi prioritere hos oss. Og dere har fått masse input på hvordan det forbedringsteamet bør se ut, med en kombinasjon av ledere og flinke fagfolk, som Line trakk fram. Og så prøve å stake ut en kurs som dere kan holde litt fast ved, og holde litt på den framdriften. Det blir så fort fremad i alle retninger, og så blir det ikke noe ordentlig kraft i forbedringsarbeidet. Men vi sa at vi skulle slippe ut før klokka tre. Ja, og da kan vi si... Det er nå det. Da kan vi bare si at vi ses helt sikkert igjen om et år på neste nasjonale erfaringskonferanse. Vel hjem. Tusen takk for i dag.